Velkommen til Språkdagen, Språkrådet sitt store årlige publikumsarrangement. Tidligere år så har vi fulgt salen til siste sete, men i år så blir det av smittevernsgrunner en ren digital sending her fra scene 3 på Det Norske Teatret. Men det gjør at vi kan invitere ekstra mange med oss inn på denne dagen, siden da alle følger oss digitalt. Det er jeg veldig glad for. Og jeg kan love et innholdsrikt program som setter fingeren på viktige og dagsaktuelle temaer i den norske språkpolitikken. I løpet av denne dagen så skal vi sette den språkpolitiske lyskasteren på både helsespråk, språkteknologi og språkligt mangfold. Vi skal møte sametingspresidenten, ha besøk av ministrer, statssekretærer og fageksperter, og vi byr på forskjellige overraskelser etter hvert som programmet skrider fram. Språkrådet og jeg håper at dette skal bli en real festdag for alle som deltar. Programmet skal gi inspirasjon, men det skal også være til ettertanke, og få fart på utøvingen av språkpolitikken på de områder som er særlig viktige for språket våre og for språkmangfoldet i Norge. I år er det ekstra gode grunn til å feire, for nå ligger den første helhetlige språkloven til behandling i Stortinget. Det er en lov som reflekterer den ambisiøse og offensive norske språkpolitikken, og det er en lov som setter språkbrukerne i sentrum. Loven gjør det tydelig at språk ikke minst handler om demokrati, deltakelse og et godt samfunn for alle. Og loven løfter fram det norske språkmangfoldet som vi er så stolte av. Språk er kultur og identitet, og språk er i tillegg grunnleggende samfunnsinfrastruktur. Alt dette viser den nye språkloven. På scenen her i dag skal vi invitere til 3 viktige språkdebatter. Til det trengs det en dreven debattleder, sånn at vi alle skjerper sansene. Jeg er stolt av å kunne ønske velkommen til debattleder, journalist Fredrik Solvang. Tusen takk, tusen takk. Velkommen, Fredrik. Hjertelig takk. Du har et tett program til oss i dag. Ja, dette er jo en interaktiv sending hvor dere seere kan være med og stille spørsmål. Da kommer de opp sånn cirka nede til høyre i ruta, så skal vi forsøke å besvare spørsmålene etter hvert som de kommer inn. Det er veldig bra, så tenker jeg at debattantene skjerper seg litt ekstra når de vet at alle de som sitter der ute og følger med, rett og slett kikker de i kortet underveis. Mm. Men du, før vi setter i gang, så har jeg lyst til å spørre deg, hva var det første du tenkte da du fikk høre om den nye språkloven? Jeg skal være ærlig. Nei da. Ordgyteri og frasemakeri, nei da. Nei da, jeg mener ikke det. Sektoransvar slår en jo som et gjennomgående tema, og det håper jeg vi får utdypet. Ja, for det sektoransvaret, det er jo faktisk forutsetningen for at språkpolitikken skal virke, og for at alle skal kunne få ta del i språkmangfoldet, og at alle sin stemme skal bli hørt. Men du, vi skal videre i programmet. Og for meg så er det en stor glede å kunne ønske velkommen til dagens første gjest. Den gjesten er en person som i mai 2020 la fram forslag til en helhetlig norsk språklov, sammen med en meldingsdel som peker ut viktige innsatsområder for den norske språkpolitikken. Hjertelig velkommen til kultur- og likestillingsminister Abid Raja. Tusen takk for det, Åse. Og ja, det er helt riktig. Det var, kjære alle sammen, 12. mai i år, som ble altså en historisk dag for landet vårt, og også en stor dag for meg. Regjeringen la frem den første
helhetlige språkloven i Norge noensinne. Og nå den til behandling i Stortinget. Loven skal styrke norske språk, både nynorsk og bokmål. Loven skal sikre norsk som fellesspråk. Loven skal sikre norsk som samfunnsbærende språk i Norge. I tillegg skal loven sikre de andre språkene som Norge har ansvar for. Det samiske språk, de nasjonale minoritetsspråkene, kvensk, romani og romanes, og ikke minst norsk tegnspråk. Det en lov som gir det offentlige et uttalt ansvar for å ta vare på disse språkene. Slik mener jeg at loven fremmer gode verdier for et liberalt demokrati. Den tar hensyn til ulike mindretall og erklærer staten som flerspråklig. Det gjør demokratiet vårt sterkere. Språk og kultur uløselig knyttet sammen. Det språket som uttrykker hvem vi er. Hvem vi som individer, hvem vi som grupper, og hvem vi som samfunn. Og den verdien den samme, enten det norsk, samisk eller norsk tegnspråk, som hjertespråket vårt. Men språk også mer enn det. Språk nemlig avgjørende for demokratiet. Det med språket vi kan diskutere og argumentere, men også samles og bygge verdifellesskap. Det med språket vi kommer fram til fellesskap om grunnleggende rettigheter som ytringsfrihet, likestilling, mangfold, demokrati. Et godt språk forutsetning for god samhandling og god kommunikasjon i samfunnet. Norsk språk samler oss. Norsk språk utvikler oss. Uavhengig av hvem vi hvor vi bor eller hvor vi kommer ifra i landet. Språk med andre ord en del av samfunnets grunnleggende infrastruktur. Det dette vi ønsker å fremme med loven. At språk kultur, uttrykk for identitet og samfunnsinfrastruktur samtidig. Å være klokkeklar på akkurat det styrker også språk som politikkområde. Språk ikke kun politikk for kultursektoren. Det ikke først og fremst kamp mellom bokmål og nynorsk. Det ikke bare grammatikkregler eller språk om kebabnorsk talefeil eller språklig utvikling. Språkpolitikk har lenge vært noe mer. Språkpolitikk demokratipolitikk. Det betyr også at jeg som kulturminister hverken kan eller kan sikre dette alene. La meg derfor bruke litt tid på noe vi ikke høres, som Fredrik Solvang nevnte, det høres jo ikke helt grensesprengende ut, men det allikevel viktig, sektorprinsippet. Det betyr at alle departementene må bidra til det beste for innbyggerne og for samfunnet. Det betyr at Guri og Henrik, som statsråder for kunnskapssektoren, må tenke på språk. Skolen helt avgjørende for at barn og unge, også innvandrere, lærer norsk, samisk eller tegnspråk. Fordi det språk som bygger fellesskap, fra leken i barnehagen og skolen til videre opplæring, høyere utdanning og til slutt deltagelse i arbeidsliv og fritid. Nikolai og Linda må tenke på språk når kommunal- og moderniseringsdepartementet jobber med å digitalisere staten. Universell utforming et viktig begrep her. Og jeg så i programmet at vi skal også få høre om helsesektoren og hvordan man har fått til et formidabelt løft med å få datasystemene til å snakke sammen. Og i dag tidlig på radio fikk jeg med at assisterende helsedirektør Espen Nakstad får jo også pris for klarspråken sin. Dette altså oppsummert det som ligger i sektorprinsippet. Det betyr at alle departementene må bidra med sitt innenfor sin sektor. Dersom vi klarer å ivareta sektorprinsippet på en god måte, vil ikke bare språket tjene på det. Innbyggerne vil få bedre tjenester, og vi vil kunne spare både tid og penger. Og med språkloven foreslår vi i realiteten å lovfeste dette prinsippet. Det skaper solid grunnlag for aktiv språkpolitikk og gir språkpolitikken ytterligere legitimitet. Med dette blir Språkrådet selvfølgelig enda viktigere. De får hjemmel til å gi råd og veiledning til det offentlige, og skal i tillegg føre tilsyn med at statsorganene bruker nynorsk og bokmål i tråd med kravene i regelverket. Språkrådet får et klart og tydelig mandat på vegne av oss alle, og derfor styrker vi også satsningen med over 11 millioner kroner i neste års forslag til statsbudsjett. Vi foreslår også at departementene skal ha planer og rutiner for oppfølging av språkloven,
slik at vi sikrer gjennomføring av språkpolitikken på tvers av sektorene. Språk utvikler oss, og derfor jeg foreslått at regjeringen skal rapportere til Stortinget om situasjonen for norsk språk med jevne mellomrom. Det gjør vi ikke i dag. Debatt om språkene våre og det norske språkmangfoldet må til for at vi skal nå målet om å sikre tilgang til eget språk og til det norskere språkfellesskapet. Gjennom det sikrer vi også tilgang til rettigheter og samfunnsdeltagelse. Ja, språk kan utvikle oss. Språk kan samle oss. Språk kultur, identitet og infrastruktur. Men vi må aktivt bruke og reflektere over det for at språk skal fremme demokrati. Det mener jeg at denne loven gjør. Gratulerer med dagen alle sammen, og takk for oppmerksomheten. Greide du bra? Jeg gruer meg til å komme bort her. kom her. Abid Raja, hva står på spillet her egentlig, med tanke på språkloven? Altså det som står på spill for det virker ikke så alvorlig med en gang, men hvis du går litt sånn i dybden på det og ser hvor mye det norske språket truet, det er særlig engelsk, vi skal selvfølgelig bruke engelsk, men se på hva som skjer på nettet, på digitalisering, akademia, helsesektoren, altså mange begreper som kommer over, og det presser det norske språket. Så det vi bekymret for jo at det norske språk, som et veldig lite språk i verdenssammenheng, at med vedvarende press fra engelsk, så vil vi bruke engelsk mer og mer, og det vil ta over for det norske språket. Særlig to steder ser vi jo det veldig mye nå. Det jo i akademia og i næringslivet, og det må vi være bevisst over. Derfor har vi laget denne språkloven, for å sikre at det norske språk holder seg gjennom altså i årtusener også fremover. Mm. Likevel, dette altså en språklov uten sanksjonsmuligheter. Man risikerer ingen straff ved å bryte den. Da blir det lett en symbollov. Ja, men det jo ikke positivt at språkrådet banker på døra og fører tilsyn og sier ifra. Og normalt i Norge så det sånn tillitsfullt samfunn som gjør at de påleggene, de tilsynene man får, man følger opp det ganske lojalt. Så må vi huske på at altså, målloven den har nok brutt en god del ganger. Men uten målloven så hadde du egentlig ikke hatt, jeg tror vi har mer nynorsk takket være den loven. Så brudd i seg selv, kan man si at staten skal i alle fall ha sine plikter. Så selv om den enkeltindividet ikke kommer til å få noe høyere rettigheter, så vil staten og det offentlige ta så mye større ansvar. Det gjelder også fylkeskommunene. Og når du har språkrådet med en forsterket mandat og midler, så vil de også følge opp dette, føre tilsyn, gi råd og veiledning. Og jeg har stor tro på at offentligheten vil føye seg til de rådene man får. Ja, nå jeg fristet til å bare komme med et par veldig ganske dagsaktuelle eksempler. Hva gjør nemlig språkrådet? Hva skal de gjøre når staten selv ganske så demonstrativt velger å gi blaffen i helt tydelige språkråd? Samferdselsministeren for eksempel grep jo ikke inn overfor Bane NOR, og ja, høyreutdanningsministeren grep ikke inn overfor Oslo Met. Ja. Eksempelvis. Og det som bra nå at vi for første gang skal få vedtatt en språklov som kommer til å både ha en klar formålsparagraf, som kommer til å også ha underliggende paragrafer som gjør at det offentlige har tydeligere plikter enn man har hatt til nå. Så med et forsterkt mandat til språkrådet, med klarere lov, og ikke minst at regjeringen og Stortinget får behandlet dette, så vil du faktisk få en retningsgivende lov også, en samlende lov som også vil være bærende for hvordan staten skal oppføre seg og det offentlige skal oppføre seg. Så sånne konstruksjoner tror du vi blir kvitt? Jeg tror ikke altså, at vi kommer til å bli kvitt absolutt alt av det, men jeg tror det viktig at vi setter ned noen stolper og setter ned noen kjøreregler og forteller at vi ønsker å ivareta det norske språket. Vi ønsker å altså, utvikle det norske språket. Tenk for eksempel under pandemien nå, så kunne jo risikoen ha vært at man tok til bruk veldig mye engelske begreper, at man tok til bruk en del latinske begreper, og derfor det jo veldig bra at norske helsemyndigheter, og det tror jeg den prisen som blir også gitt fra språkrådet i dag, et uttrykk for det, at det norske språket brukes, og at det norske språket må brukes på en klar og forståelig måte for publikum som hører på. Og så dette sektoransvaret, hva skal du som sektorminister gjøre? Altså, jeg har jo stort ansvar for Kulturdepartementet, så jeg skal jo også følge med på de andre departementene, men det viktig at alle departementene tar ansvar for sitt eget departement. Og kultur, det jo selve demokratiprosjektet, det det som på en måte livet i samfunnet. Det liksom, det historien om Norge og hva vi nå, hvor vi skal den.
Og det betyder at altså, vi følger opp det norske språket gjennom litteraturpolitikken, gjennom, altså her for eksempel, både til teatret. Vi følger opp med satsninger både på teater på nynorsk, på tegnspråk. Og det en bredden av kulturpolitikken gjennom de midlene vi gir, ikke minst også til NRK, så ligger det også et ansvar for NRK om å vareta det norske språkene. Det blir jo ikke bare, blir ikke bare mer administrasjon, større byråkrati? Jeg tror ikke det først og fremst blir mer administrasjon og mer byråkrati. Jeg tror det et stor stykke symbolikk også, tung symbolikk, viktig symbolikk, i at det blir en lov i seg selv. Det første gangen vi får en sånn type lov. Det må feires, det markeres. Og så får også det offentlige helt klare plikter og ansvar som følge av loven. Og det tror jeg kommer til å være med på å sikre at vi varetar det norske språkene, og at det offentlige mye mer bevisst over det ansvaret man har. Så har vi da språkrådet som skal gå rundt og passe på det, så når du kommer til å begynne å bruke for mye engelsk i debattstudiene, så kommer også å føre tilsyn med deg. Men har jeg forstått modellene her? Det altså ikke et departement som får et overordnet ansvar. Alle, dette ansvaret skal tillegge alle departementene. Ikke det, altså, ikke det nær sagt det vi ser på som en oppskrift for pulverisering? Jeg tror det litt, sånn også litt motsatt, for det viktig at alle departementene sitt ansvar bevisst. For hvis du på en måte, la oss si du i digitaliseringsdepartementet, da, så nå skjer det en digital revolusjon som skjer i Norge, et av de landene som mest digitalisert. Vi veldig gode på å bruke ulike typer titler. Så hvis for eksempel da, det departementet hadde jobbet bare for seg selv, og tenkt at det et eller annet departement der ute, så kommer det å komme og si fra hvis de gjør noe gærent, så vil ikke det daglige arbeidet være helt bevisst over den loven som de må følge. Så nå betyr det at både helsedepartementet, når det kommer til medisinsk terminologi, når det kommer til digitale ting i digitaliseringsdepartementet, når det kommer til altså, språk i skolen, barnehage, i kunnskapsdepartementet, alle departementene, hver for seg, skal ha selvstendig ansvar, og det kun på denne måten du kan sikre at språket blir ivaretatt i alle sektorer i samfunnet. Right. Det terningkast 6, Fredrik. Ja, uten tvil. Tusen takk, Abid Raja. Takk skal du ha. Og da skal jeg ordet igjen til Åse Vetås, som skal røpe en hemmelighet. Ja, siden mars så har landet vårt sammen med resten av verden opplevd krise. Og når krisen treffer, så kan det være vanskelig å nå fram med viktige informasjon. Folk stresset og bekymret og kan lett bli overveldet. Det kan rett og slett bli mye støy på linjer. Derfor det ekstra viktig at myndighetene kommuniserer klart og målrettet og på en tillitvekkende måte. I månedene som har gått etter at koronapandemien traff oss, så har vi sett eksempler på hva uklar kommunikasjon kan skape av usikkerhet, ekstra arbeid og ekstra påkjenninger for alle. Men vi har også sett eksempler på glitrende, forbilledlig klare og tydelige informasjon. 2020 har på alle måter vært et helt ekstraordinært år. Derfor mener vi i Språkrådet at det på sin plass å dele ut en helt ekstraordinær pris. Vi ønsker rett og slett å dele ut en ad hoc klarspråkspris for klare og tydelige formidling av koronainformasjon. Det Espen Rostrup Nakstad som får denne prisen. Vi mener at ingen har kommunisert informasjon om smittevern bedre enn han. Nakstad har en enkel og like til stil, og han klarer å gjøre vanskelige ting enkle å forstå. Han bruker et ukomplisert språk for å forklare folk hva smitteverntiltak innebærer i praksis, og han trekker inn eksempler fra hverdagslivet der det relevant. Dette mener Språkrådet et veldig godt klarspråksprinsipp, og vi vil hedre Espen Nakstad for å leve som han lærer. Velkommen opp, Espen.
Ja, nå kalte jeg deg Espen, og det håper jeg greit. Jeg har i grunnen de siste månedene spist frokost sammen med deg hver dag på hjemmekontoret mitt, så jeg føler nesten at du har en sånn naturlig plass i hjemmet mitt. Og nettopp det med at måten du snakker på gjør at vi føler oss så komfortable. Du er en sann klarspråksmann. Jeg har lest at du forsøker å ordlegge deg på jobb, sånn som du gjør hjemme. Stemmer det? Ja, først tusen takk for prisen, da, må jeg si. Og så vil jeg også gjerne si innledningsvis at jeg ikke den eneste fra helsesiden som har snakket veldig tydelig og klart i denne pandemien, vil jeg påstå. Det veldig mange andre som har gjort det. Og sånn sett så på en måte er det hyggelig at vi kan bidra alle sammen til å formidle et vanskelig budskap på en klar måte. Men ja, jeg snakker sånn som jeg pleier å gjøre, sånn som jeg pleier å snakke til pasienter når jeg jobber på sykehus eller i andre sammenhenger. Og så følger jeg det prinsippet i den forskningsverdenen, at som de som fleste som har tatt doktorgrad vet, at det gjelder å ha med flest mulig, lengst mulig, når du skal fortelle noe. Og det beste er om du kan dra dem gjennom hele resonemanget, og sånn at alle får med seg alt. Så det er sånne prinsipper jeg ubevisst tenker på. Bortsett fra det, så har ikke jeg planlagt veldig mye hva jeg sier. Altså, jeg snakker egentlig bare sånn som jeg pleier. Det virker veldig godt, viser det seg. Veldig ofte så er det sånn at de som har doktorgrad og har rundt seg mange kolleger med doktorgrad, og ofte så kan en få en litt sånn streng pekefinger hvis en formidler for folkelikt og kutter noen hjørner her og der. Men det virker ikke som det er tilfellet med deg. Nei, det er klart, du er inne på noe vesentlig, at man må ikke forenkle for mye heller. Sånn at man må fortelle ting som er korrekt og på en måte ikke ta for mange snarveier. Men det føler jeg ikke har vært noe stort problem med denne pandemien heller. Vi har sagt stort sett det vi vet og det vi ikke vet. Sagt det på en tydelig og klar måte. Og så er det selvsagt, det hadde selvsagt vært mulig for meg å brife med masse stammespråk, og jeg snakker på en helt annen måte hvis jeg er på en kongress internasjonalt enn jeg gjør nå til deg. Men jeg tenker at det viktigste er å snakke som vanlig når vi kan, og bruke det norske språket til det. Det er et veldig godt prinsipp, men det er altså ikke helt selvsagt, og det er derfor vi mener at du bør få denne klarspråksprisen av oss som et utrolig godt forbilde for andre i offentlige sektor, både i helsesektoren og i offentlige virksomheter generelt. Jeg sa at dette var en ad hoc pris. Det betyr at vi har ikke noen vandrepokal som du får ha et år før vi leverer det videre til neste klarspråkshelt. Det betyr at du i stedet for skal få et bilde av oss. Og det bildet, det er av en labyrint, og vi ser folk som går rundt i labyrinten. Og det tenkte vi at det var en fin symbolikk. Labyrinten av koronainformasjon er kronglete, men det har vært veldig fint å kunne ha deg til å holde oss i hånden som en sånn trygge storebror gjennom alle disse svingingene i smittetal og opp og ned og frem og tilbake. Så det vil jeg bare si, at vi er mange som setter pris på jobben du gjør. Og takk for det. Ja, takk tilbake. Takk til Espen Nakstad, som vi altså også er så heldige at vi får ha med oss inn i den videre debatten om helsespråk. Da gir jeg ordet til Fredrik, og så kjører vi debatt. Panelet fylt opp av Vibeke Herigstad, Anne-Kristin Vie. Jeg håper det er Vie og ikke Vi. Ja, fint. Og Espen Nakstad. Velkommen til dere. I 2014 la helseminister Bent Høie fram pasientens helsetjeneste, som er en samling av målene hans for helsevesenet i Norge.
Og i disse målene står det at det skal satses på kommunikasjon, pasienten skal settes i sentrum, og digitale tjenester skal gjøre kontakten med helsevesenet bedre og enklere. Hva har skjedd siden disse målene ble lagt fram? Er det slik at alle pasienter forstår helseinformasjonen om seg selv? Er det slik at alle brev som helsesykehusene sender er enkle å forstå? Hvor mye koster det egentlig samfunnet? Og når folk misforstår og ikke kommer riktig forberedt til operasjon, det er det faktisk noen som har regnet på. Vibeke Herikstad, du er prosjektleder for digitale innbyggertjenester i Helse Sør-Øst. Du har bakgrunn som sykepleier. Og du kjenner godt til et prosjekt som Helgelandssykehuset driver med nå, som har fått store ringvirkninger nasjonalt. Kan ikke du fortelle oss litt om det som har skjedd der? Ja, Helgelandssykehuset de oppdaget jo at det var mange pasienter som da ikke møtte forberedt til undersøkelser. Og det førte jo til at disse pasientene måtte jo komme tilbake igjen til sykehuset. Altså, så sykehuset måtte bruke veldig mye ressurser på disse. Altså, de rekner jo på at det ville ta Helgelandssykehuset ville bruke 2 millioner ekstra på å følge opp 5% som da møtte uforberedt. Og hvis du da tar det til sånn landsbasis, så blir summene svimlende store. Altså, det kan jo bli 140 millioner kroner i året som vi bruker ekstra på pasienter som ikke er forberedt til time. Så det Helgelandssykehuset gjorde, det var at de laget 3 nye brev, som var utrolig fine egentlig. Det var pene å se på, de var enkle å forstå. Tok de og viste til Helse- og omsorgsdepartementet, og de ble bitt av, kan man si, entusiasmen og engasjement, og de bestemte seg for at vi skulle se på brev i hele spesialisthelsetjenesten. Og hva var trylleformularet med de brevene? Altså, både språk, altså de satt opp brevene på en veldig sånn pedagogisk og fin måte. Altså, de brukte enkelt språk, og de brukte fargeelement og ikoner for å faktisk få fram budskapet, så de var visuelt pene i tillegg til å ha et fint språk. Akkurat. Du skal også lede arbeidet med å endre innkallingsbrevene nasjonalt, ja. for alle helseforetakene i Norge. Og dette er vel noe alle er enige om, at man skal ikke skrive unødvendig kompliserte brev. Så det burde være en ekkel jobb. Ja, skulle tro det. Og jeg gikk jo inn i arbeidet og tenkte at ok, vi gjør bare det som Helgelandssykehuset har gjort. Altså, vi kopierer de og liksom lager de like fine, de nasjonale malene. Men så enkelt er det dessverre ikke. Det første hinderet vi fikk, det er jo teknologi. Systemene våre er ikke lagt opp til å hente ut data som er gode nok til å lage gode brev. Og i tillegg så vi at vi måtte jo involvere veldig bredt folk. Altså, vi måtte ha med alle regionene, vi måtte ha med helsedirektoratet, direktoratet for e-helse, vi måtte involvere jurister, fagfolk, pasienter, altså vi måtte involvere ganske mye folk. Og det er mange som har sterke meninger om brev, det skal jeg love deg. Ja, utdyp det. En av de tingene vi diskuterte mest først var faktisk, skal vi si velkommen til sykehuset? Det er liksom sånn, det føles nesten litt så absurd at man har en sånn diskusjon, men det var faktisk mange som mente at det skulle vi ikke gjøre. Nei, du synes det er like rart som meg? Ja, at man kan diskutere det. Ja, kanskje. Ja. Nei, men du har diskutert det aller meste, kan du si. Skjønner. Ok, jeg forstår. Og du skal få utdype hva det faktisk vil si at systemene ikke snakker sammen om noe så enkelt som det som skal til for å skrive et brev. Takk foreløpig. Anne-Kristin Wie, du er fagdirektør for offentlige tjenester og helse i Forbrukerrådet. Ja. Hvordan er det å være pasient i Norge i dag og motta informasjon? Altså, jeg tror at det å være pasient i Norge, de fleste vil jeg tro føle at det er godt og trygt. Men det er i forhold til én ting som vi ser når vi har gjennomført undersøkelser, og det er nettopp det med kommunikasjon. Der er det mange som reagerer på at den er mangelfull og at den er for dårlig.
Det kan selvfølgelig også være I forhold til hvilken type informasjon som sendes ut, men også knyttet til dialogen med helsepersonell. Det veldig mange som ikke forstår hva man egentlig har snakket om under en konsultasjon. Man skjønner på en måte ikke konklusjonen i det man går ut av legekontoret. Og så det også et veldig stort sprik mellom den eldre og den yngre delen av befolkningen. De yngre delen de forventer mye mer informasjon og bedre kommunikasjon med helsepersonellet enn den eldre delen av befolkningen. Og det gjør jo at her må også helsevesenet følge med I timen. For her kommer det en mer kravstor, man kan jo heller si at mer bevisst da, yngre befolkning som evner å bruke ganske mye søkemotorer og som kanskje leser veldig mye opp digitalt også før man går til en konsultasjon. Og når du sier det en utfordring altså at de kan komme ut av legekontoret uten å egentlig ha forstått hva som ble formidlet, hva handler det utelukkende om språk? Ja, og kommunikasjon. Altså det at du føler at når du går inn på til en konsultasjon, at fastlegen, eller bruk fastlegen som et eksempel, da, at du faktisk føler at du blir lyttet til, at du får ut en informasjon som kan være relevant I forhold til din sykdomshistorie. Vi hadde inn en som forsker på det her, og som veldig opptatt av kommunikasjon mellom pasient og helsevesen, og han sa det at og var helt enig I at det en mangelvare I dag. Men han sa også, prøv å tenke deg, når vi kommer inn som helsepersonell og lytter på den samtalen, ofte så ser vi mye mer som kunne ha vært tatt ut I den samtalen, og som kanskje veldig relevant for helsepersonellet å vite før du stiller en diagnose. Så her har man, og det tror jeg også helsevesenet også inneforstått med, at her har vi fortsatt en lang vei å gå, for jeg tror også det hjelper på tryggheten hos pasientene, så føler at den faktisk får gitt den informasjonen man tenker relevant. Da. Og så satses det veldig mye på e-helse, har til og med et eget direktorat fortsatt, ja. Visst nok. Alle pasienter I Norge nå, vi digitale? Ja, en del av oss det, men det fortsatt en del som ikke det. Og da skal ikke vi bare tro at det den eldre delen av befolkningen som ikke digital. Det også en ganske konstant del av en yngre befolkning også, som ikke digital. Og hvis vi ønsker å være et helsevesen for alle, og det vil vi jo, så må vi også forstå og ha innsikt I at her trengs det også ulike plattformer for å kommunisere med innbyggerne våre. Så da må vi også akseptere at det ikke alle som digital. Det må finnes noen alternative kommunikasjonsformer for å imøtegå dem som ikke det. Det et enkelt svar på hvem de som unge og ikke digitale? Nei, det det ikke. Og de skal ikke være noe mindre verdt. De skal ikke føle at de får mindre informasjon fordi man ikke digital. Så her har man et ansvar for å finne ulike måter å kommunisere til innbyggerne på. Espen Nakstad var jo innom foranledningen til at du fikk prisen I dag. Gratulerer forresten. Jeg vil snu på spørsmålet som også stilte deg I sted. Hva det de andre, altså dine kolleger, ikke gjør? Nei, la meg først si at kommunikasjon kan aldri bli bra nok I helsetjenesten. Mellom behandler og pasient og system kan aldri bli bra nok. Og ikke minst nå I verden I dag, hvor det snakkes mange ulike språk, folk har tolkebehov og så videre, kan aldri bli bra nok. Men jeg kan ta et par eksempler bare. Når jeg begynte på sykehus sånn litt etter årtusenskiftet på Ullevål sykehus, så noe av det første jeg la merke til, det var at når vi skriver ut pasienter med en epikrise, så den egentlig skrevet til fastlegen, og den ganske detaljert. Men det vi begynte fort med, det var å skrive en sånn utskrivingslapp til pasienten, hvor det sto hvorfor du har vært på sykehus, hva har skjedd på sykehuset, og hva planen videre nå? Og når burde du gå til fastlegen for en kontroll, og hvilke medisiner står du på nå? Altså det begynte vi med den gangen, og det var veldig viktig for pasientene. Og når jeg underviser studenter noen ganger, og leger som skal bli spesialister, så spør jeg dem, ja, når det kommer en pasient I et akuttmottak, da, forteller du pasienten, ikke bare om symptomer og den type samtale, men forteller du hva som skal skje nå? Hvor lenge skal du ligge på dette rommet I akuttmottaket? Skal du være her I natt eller ikke? Kan du få besøk eller ikke? Den type informasjon må du passe på å formidle til alle pasientene. Det vi på en måte blitt veldig mye flinkere til, vi har påstått de siste årene, men det veldig viktig, fordi vi har noen profesjonelle pasienter som kjenner systemet veldig godt og vant til dette her. De klarer å på en måte forholde seg til materien.
Men de som ikke profesjonelle pasienter, de som kommer inn for første gang, for dem så det en helt fremmed verden, hvor ting fungerer helt annerledes enn det du vant til, og da dette med kommunikasjon utrolig viktig. Og hva årsaken? Det bare for å være snill, og for å betrygge og berolige, eller har det, altså, trenger pasienten epikrisen strengt tatt? Altså, pasienten trenger hvertfall informasjon, både når de kommer inn, og når de på sykehus, og når de kommer ut igjen, om hva som skjer, hvorfor det skjer, og hvordan de skal forholde seg. Og det har helsetjenesten mye å spare på. Det blir mindre misforståelser. Folk dukker opp til avtalte timer når de forstår hvorfor de skal komme og så videre. Så det veldig viktig. Og så du et skrekkes eksempel, ikke bare i helsetjenesten, men i hele norsk forvaltning. Noen av disse brevene du får fra offentlige statlige myndigheter hjemme i postkassa di. Altså, jeg lege og jurist, og noen ganger så skjønner jeg faktisk ikke hva sånne brev egentlig prøver å fortelle meg. Så der har vi mye å hente, og det gjelder ikke bare helsesektoren, det gjelder alle måter som det offentlige Norge kommuniserer til enkeltpersoner på. Erikstad, hvorfor og hvordan oppstår sånne brev? Hvordan det mulig? Hva årsaken egentlig? Til at brevene blir så ugjennomtrengelige? Ja. Altså, det som var tilfellet da, var jo at altså, de brevene vi hadde var jo skrevet, eller de fleste av oss her fremdeles da, var jo skrevet av, med tung innblanding av jurister. Og det var liksom den formelle delen. Og så kommer du til den da, medisinske delen, den var jo skrevet av leger. og gjerne for lenge siden. Og dermed sendte ut informasjon. Og i stedet for å på en måte gå gjennom helheten i brevene, altså hvordan framstår både jussen og den medisinske informasjonen som helhet, så har man bare lappet det sammen på et eller annet vis og sendt ut. Så vi oppdager jo at det var ingen som visste egentlig hva vi sender ut til pasientene. Det var ingen som hadde et forhold til det, til helheten. Så hvert avsnitt, eller hver jurist og hver medisiner hadde på en måte ansvar for hvert sitt avsnitt? I det medisinske, ja. Akkurat. Hadde du en kommentar i sted? Ja, jeg tenker i forhold til det med epikrisen. Da. Fordi at jeg tror at hadde du gått til en videregående skoleklasse og spurt hva en epikrise, så tror jeg veldig mange ville ha trodd at det var en diagnose i seg selv. Så det forteller liksom hvor vanskelig det der kan være å kommunisere, også hvis du får en lapp med deg fra legekontoret. Og det liksom som du også inne på, det at man forstår hva som står der, og at man får at man slipper å sitte og google deg selv og kanskje begynne å misforstå hva som egentlig ligger i det brevet, og heller få det godt forklart av helsepersonell er jo mye, mye bedre. Også fordi at du da sparer eventuelt en ny time hos fastlegen for å få det bedre forklart. Mm. Høyere, hadde det vært en ønskedrøm at alternativet her var en høyere, bedre utdannet befolkning nok, da, eller? Nei, jeg tror ikke det nødvendigvis har løst problemet. Altså, når vi får brev fra skatteetaten eller andre ting, så tror jeg vi sliter alle sammen noen gang for oss til det. Vi har noen gang hatt litt moro i sånne kurssammenheng med å dra opp sånne brev som man sender til 8 år gamle folk. Hvor det står at din henvisning har blitt vurdert, og det er funnet at du har rett på helsehjelp etter den og den paragrafen innen 3 måneders klagefrist, og så videre. Det sånn brevet starter. Det klart, det umulig, ja. Hva betyr dette brevet? Det noe jeg skal forholde meg til? Det noe jeg skal svare på? Får det noen konsekvens for den timen jeg på sykehuset? Betyr det at jeg ikke får time likevel? Fordi her står det 3 måneder. Sånn, altså, vi nødt til å tenke mer på mottageren i kommunikasjonen vår. Men går det på presisjonløs? Altså går det på presisjonsnivåløs? Det mulig å gjøre begge deler. Det mulig å utforme et brev i en kontekst hvor folk skjønner hva som formålet med brevet, samtidig som gir de gode detaljer på et godt detaljeringsnivå. Det fullt mulig, men da må man jobbe litt mer med det, tror jeg. Og det har skjedd mye de siste årene. Altså, jeg drar opp litt gamle eksempler nå, merker jeg. Så jeg vet ikke faktisk helt hvordan det har vært de siste årene. Det blitt mye bedre, men jeg tror vi hele tiden må jobbe med det. Fordi det folk som også ikke kan lese og skrive, som skal få den informasjonen. Mm. Og det folk som ikke snakker norsk, som skal få den informasjonen. Så vi kan aldri bli gode nok på det. Det et element av arroganse utover? Det kan for så vidt gå til alle. Ja. Jeg kan jo bare ta altså en av de liksom gøyeste møtene vi har hatt i forbindelse med de nye brevene, er jo når meg, en pasient og en kommunikasjonsperson hadde møte med smittevernfolkene. Og utgangspunktet var at de ønsket da å ha en halv side i brevet med ulike bakterier, multiresistente bakterietyper, forklaring hva de var og hvem som måtte teste seg og så videre. Og så endte vi med, når vi kom ut av møtet, så var det sånn,
patienten jo ikke så interessert I hva de bakterien heter egentlig. Det viktigste jo at du vet om du I risikogruppen, og at du da må teste deg. Altså så den dynamikken du får da, når du faktisk setter sammen forskjellige folk, og da spesielt I det tilfellet pasienten og fagfolkene, som utrolig nyttig da. Mm. Da blir du kvitt arrogansen. ja, for grunnen til at jeg spurte at det kanskje lett å mistenke at det kan være en kombinasjon av litt sedvane selvfølgelig, en slump latskap og litt arroganse muligens. Jeg vet ikke. Ja, jeg tror det litt det der også. Det vel grunn til at Bent Høie har sagt at man skal møte pasienten I øyehøyde. Og det jo antageligvis noe der også I forhold til arrogansen. Men sant, vi gjennomførte for noen år siden en sånn undersøkelse. Vi reiste rundt på sykehus og på fastlegekontoret for å se hvordan helsevesenet kommuniserte med deg I det du liksom gikk inn døra. Og vi opplevde jo da at veldig mange av de oppslagene og plakatene som var hengt opp, de skrek jo imot deg. Altså det var store bokstaver, det var utropstegn, og det var ikke bare ett utropstegn, det var gjerne 6-7, og det var sånn type respekter visittida. For å ta et eksempel da. Og det klart at sånn skal du ikke snakke med folk. Og på et fastlegekontor, som egentlig var det grelleste eksempelet, var jo da en A4-side med krav til pasienten på hva du skulle ha tenkt på før du gikk inn til fastlegen. Sånn? Altså det er ikke dagens måte å kommunisere på. Det også litt sent kanskje når du står der? Ja, ikke sant? Og det kanskje litt mer opptatt av å klare å formidle det jeg kommer til fastlegen for, enn å på en måte sette meg inn I alle de kravene fastlegekontoret setter meg I det jeg trer inn døra. Så der tror jeg også man med veldig enkle grep kunne ha forsøkt å sette seg litt I brukerens ståsted, og sette seg selv litt utenfra. Det koster ikke penger å på en måte ta bort noen av de utropstegnene og formulere seg på en litt hyggeligere måte. Det fullt mulig, men det krever faktisk at man stiller seg utenfor og ser seg selv litt utenifra. Og jeg tror også det der gjelder I alle yrker. Man har alltid gått av å se seg selv utenfra, fordi man får blindsona etter hvert. Og da det brukerperspektivet, også inn I helsevesenet, tror jeg har vært viktig å se litt nærmere på. Hva kan hver enkelt Nakstad, hver enkelt pasient gjøre? Og hva gjør de erfaringsvis, hver enkelt pasient, når de ikke forstår et brev, da, for eksempel? Nei, altså det veldig forskjellig, og det det som gjør at det kan bli litt sånn skjevhet I systemet også. At de som har ressurssterk familie, som snakker norsk og kan systemet, de får med seg ting, og de tar med seg en pårørende da, inn på sykehus, og, som sikrer at man I hvert fall får med seg det som blir sagt. Og det klart, det jo alltid et godt tips å ha med seg noen, ikke sant? Det kanskje det viktigste alt når det viktige ting. Men sånn at her det liksom mange måter å gjøre det på, men det koker egentlig ned til at helsetjenesten må tilpasse informasjon til pasientens behov, uansett hvem den pasienten og tenke på det. Og så skal vi ikke smartvåle dette, for jeg vil påstå at helsetjenesten kanskje den delen av norsk offentlig eller statlig virksomhet I hvert fall, og kommunal, som kommuniserer best med folk. Jeg tror det for mange eksempler innenfor andre sektorer, hvor det nesten ingen kommunikasjon med befolkningen egentlig når man trenger det, sånn at det gjøres veldig mye bra, men det kan alltid som sagt bli bedre. Og det mer utfordrende nå enn det var for 20 år siden I Norge å sikre at alle pasientene får den kommunikasjonen de trenger. Mm. Ja, altså, jeg tenker jo det utrolig viktig også I forhold til pasientsikkerheten. Ikke sant? Fordi at hvis du blir feilbehandlet på en eller annen måte, så det viktig at du har forstått hva som står I journalen din, at det skrevet inn ting, for å gå videre. Og det jo en av de tingene som pasient- og brukerombudet også har brukt noen av årsmeldingene sine på, at det jo veldig mange av de sakene som kommer inn der, det basert på mangelfull og dårlig informasjon mellom helsetjeneste og pasient. Mm. Ja. Erik, nå kan du få utdype hva du, når du sier at det systemer som ikke snakker sammen, og at det systemet som utgjør proppen. Forklar. Mm. Som jeg sa I sted, så ønsker jeg de fine brevene fra Helgelandssykehuset til å bli nasjonale, og ble møtt på en måte med vi dessverre så gamle IT-system, så vi klarer ikke noe annet enn hvitt ark, sort skrift. Det liksom, der setter du standarden. Og I tillegg så det jo sånn at
Et sånt eksempel, jeg sa jo at vi ønsker å si velkommen til sykehuset I stad. Og vi ønsker å si velkommen til altså det sykehuset du skal møte opp på. Og der viser det seg jo sånn at altså den måten vi setter opp organisasjonsnivåene I helseforetaken I dag, tillater ikke at vi henter ut sykehus. For eksempel Førde sentralsykehus eller Kongsvinger sykehus. Altså, vi klarer ikke å hente ut den informasjonen en gang. Det mulig? Ja. Kommer det av foretaksmodellen at de nå heter foretak og sånn? Det sånn? Det det betyr? Det kan godt være. Ja. Kan du bekrefte det? Ja, altså det sånn at I disse offisielle brevene så kan du egentlig ikke skrive velkommen til Haukeland sykehus. Det Helse Bergen, HF og så videre. Og sånn det egentlig hele Norge, og det klart. Men det mulig, altså jeg ser at på avdelingsnivå så bruker man jo velkommen til lungeavdelingen I neste uke. Altså man bruker det språket I den direkte kommunikasjonen. Men alle disse formelle brevene da, som sendes ut I store antall, de bruker de offisielle navnene. Og vi kaller det jo ikke sykehus I Norge da. Egentlig sånn på byråkratspråket lenger. Og det kan man diskutere hvor lurt det da, men det en annen debatt kanskje. Annen språkdebatt. Fordi, jeg vet ikke om dere har gjort noen undersøkelser av det. Hvor stor andel av Norges befolkning forstår hva et regionalt helseforetak og et helseforetak? Hvor mange har det, den terminologien for seg? Nei, jeg tror jeg veldig få som forstår forskjellen på et regionalt helseforetak og et helseforetak, hvor sistnevnte faktisk et sykehus. Og førstnevnte faktisk Helse Sør-Øst, for eksempel Helse Vest, Helse Nord, Helse Midt, som svære konglomerater av styringssystemer og eiere av sykehusene. Ikke sant, ja. Når du skal initiativet, så sender man ut en sms-påminning, og på etter sammenslåing av Ullevål, Radium, Riksen og Aker, så sendte jo Oslo Universitetssykehus, vi viser til timen din på Oslo Universitetssykehus, Hvor tror du de møtte opp pasientene? De møtte opp på Ullevål. Ikke kanskje på radioen der de hadde time. For det sto ikke engang spesifisert hvor de skulle hen? Nei. Ja, ikke sant. Så vil språkloven kunne gjøre noe med dette her? Hva tror du? Jeg håper det. Ja. Jeg håper at vi på en måte kan ha fokus på altså på den kommunikasjonen ut til da for oss I helse da til pasientene og at altså fokus skal være at de skal forstå det vi gir så jeg håper det at det kan og jeg kan tror det der tida jobber for oss også jeg tror man begynner å bli så opplyst og begynner å få så mye bevissthet rundt sin egne helse og helsedata at man kommer til å være litt mer på tær tror jeg også som pasient og bli mer krevende enn det tidligere generasjoner har vært. Og så tror jeg samtidig med den koronaepidemien også, så tror jeg også at vi har fått større bevissthet da, hvor viktig kommunikasjon faktisk Og der synes jeg også myndighetene har vært veldig gode på å kommunisere til innbyggerne på et forståelig språk. Og det tror jeg har vært utrolig viktig. Mm. Apropos det, Nakstad, du har jo selv vist til New Zealand mye det siste, der de jo nær sagt har klart å kvitte seg med viruset et par ganger, virker det som. Og der har statsminister Jacinda Ardern fått heder for det, satset på veldig konsekvent koronainformasjon til befolkningen. Blant annet har de laget en egen nettside for god krisekommunikasjon. Og så jo dødstallene der veldig lave. Det 0,5 døde der per 100. Dette sikkert ikke helt oppdaterte tall, men 0,5 døde per 100 000 der. Norge har 5, Sverige 58. Det da riktig å slutte, eller rimelig å slutte, at god kommunikasjon kan spare liv I en sånn situasjon? Ja, men det ikke så enkelt som det. Altså, en ting språket, en ting budskapet, og da man mer inne på kommunikasjonsplattformer og hvordan man formidler et budskap. Men noe annet jo innholdet. Og hva som faktisk planen når man kommuniserer. Og her, der ligger nok hemmeligheten mer i det strategiske målbildet, hva man faktisk ønsker å oppnå. Og så blir jo da kommunikasjon med de ulike plattformene, ikke minst språk, blir jo da et virkemiddel, nødvendig virkemiddel for å nå det målet. Men det klart at klart og tydelig språk viktig, og litt av grunnen til at vi har vært så mye I media nå I denne pandemien, jo at vi innså I mars at Altså, vi ble bombardert med spørsmål. Altså, alle telefonlinjer var sprengt. Det var enorm pågang. Aldri opplevd maken.
Og da måtte vi rett og slett ut og svare på ganske banale spørsmål, men spørsmål som veldig mange tusen mennesker hadde for rett og slett å ta ned det presset. Så vår strategi har jo vært å hele tiden fortelle folk det som vi tror de lurer på og vet de lurer på, men også når vi ute og ber folk om å bidra selv I en dugnad, og det ikke tilfellig at vi valgte det ordet heller, selvsagt, så det jo sånn at vi må også fortelle folk hvorfor vi ber om det. Og så må du også vise dem at det de gjør får effekt. At de på en måte ser at ja, jeg gjør faktisk noe som nytter, jeg bidrar, se her, det hjelper. Det veldig viktig. Så det har på en måte vært vår plan, og jeg tror ikke det... Jeg har sett på mange land hvordan de gjør ting, og New Zealand et eksempel på hvor man har brukt mye av den type måte å snakke på. I andre land så blir dette fort partipolitikk, eller det blir storslegga og mer sånn du skal system. Sånn at her har det gjort ting på veldig ulike måter, men det et godt eksempel denne pandemien på at språk veldig viktig. Og det å nå fram på ulike språk viktig, og vi har jobbet med veldig mange språk og oversatt ting til mange titall språk hele tiden. Og har også dialog inn mot miljøer på andre språk, og jeg har stått på møter med to propper I øra med tolk og alt mulig samtidig, som veldig viktig også, fordi det flere språk som benyttes, ikke minst I denne byen. Men var dere tidlig nok ute der, I og med at vi, statistikken ser ut som den gjør, at minoritetsmiljøer faktisk fremdeles ser ut til å ha høyere smittespredning blant dem? Ja, vi var veldig tidlig ute. Jeg begynte med dette allerede I mars, og har jobbet knallhardt med det. Svære miljøer har jobbet med dette, både I Folkehelseinstituttet og I helsedirektoratet, og I sykehussystemene hele veien. Men det også andre faktorer som gjør at det en skjevfordeling av smitte noen ganger I ulike land, og det har med andre faktorer enn bare det språklige å gjøre. Men det klart at da vi tilbake til det samme. Språk og kommunikasjon kan egentlig aldri bli bra nok. Altså, vi kommer aldri til et punkt hvor vi sier at dette superbra, nå vi fornøyd. Det kan alltid bli bedre, og det har også denne pandemien vist oss. Bare, dere får jo rettmessig mye ros, men det har jo også, det introdusert det mange vil synes var unødvendige nye begreper som kohort, som skapte en god del forvirring, som vi husker da det plutselig ble lansert. I forrige, eller for et par uker siden, så opererte vel Erna Solberg med begrepet gjester hjemme, mens dere, helsedirektoratet og FHI, snakket om nærkontakter, og så ble det spørsmålet, en gjest, er en gjest automatisk nærkontakt, og vice versa. Hvorfor enes dere, hvorfor blir dere ikke enige på bakrommet om hvilket begrep sånn, I en sånn sammenheng man skal bruke da? Ja, det veldig gode eksempler, godt sett, og jeg har brukt litt tid etterpå å fortelle folk at nærkontakt et begrep vi bruker I smittesporing, men det andre vi bruker egentlig kontakter, kontakt med mennesker I overført betydning, det betyr noe annet. Men dette viser at det viktig, og vi merker jo det at vi blir jo vi konfrontert med disse tingene, og det har ikke vært så veldig lett de siste ukene, både med alle disse nye reglene som forskjellige fra by til by og land og by og så videre, og at man kanskje ikke presis nok og ikke godt nok samsnakket selvsagt, fordi ting haster og skal skje fort. Så det viser igjen at skal du oppnå effekt, så må flest mulig forstå, de må forstå det samme, og budskapet må komme samtidig. Det helt avgjørende. Og viktig fortsatt I denne pandemien når vi kommer inn I andre faser senere. Ser man fra noen land at de virkelig ikke har fikset den biten, kommunikasjonsbiten? Ja, det mange eksempler på land hvor myndighetene ikke har kommunisert noen ting egentlig. Bare latt dette skure og gå. Andre land har man jo neglisjert dette og bevisst feilinformert, og noen land så har dette blitt ren politikk, og da blir det en sånn polaritet I det som gjør at det blir vanskelig for folk å forstå hva skal vi egentlig følge. Så det finnes det mange eksempler på. Det beste eksempelet ser man jo kanskje det neste døgnet nå på, ja. På hvordan det har vært noen steder. Kan hende du har rett I det. Ok, nå med språkloven blir det altså sektorvist et sektoransvar å ta vare på språket røktede og ikke minst påse at det blir klart språk overalt. Alle enige om at det en god modell? Jeg tror det, fordi at vi kjenner våre brukere best I sektoren. Så jeg tror at det smart. Og det vi også ser jo at det å involvere da våre ansatte I sykehusene gjør jo at de da tar det her innover seg. Og kanskje etterlever det også I større grad når det blir vårt ansvar. Men liksom, det innmari viktig at man ikke tror at ved å vedta det her, så det jobben gjort. Det da den starter, og det må implementeres, og det må gis også noen styringssignal også fra helsemyndighetene på at det her skal løftes også I helsevesenet.
det en, kan det være en potensiell fallgruppe at på et område som helse og ikke minst med tanke på den arbeidssituasjonen dere står i nå, så språk noe som kan bli, selv om dere klar over at det viktig, så det tross alt nest viktigst, i hvert fall. Ja, du kan si, det jo sånn at kommunikasjonsarbeidet, det finnes jo store kommunikasjonsavdelinger i helseforetakene og i forvaltningen, og det klart, jeg litt sånn at jeg pleier ofte å si at vi må konkludere faglig og beslutningsmessig før vi går inn i kommunikasjonsarbeidet for tungt. Det viktig å ha med de innspillene tidlig, fordi det med på å holde deg på riktig track, men selve jobben, altså vi må være sikre på at det som besluttet faktisk besluttet når vi ruller ut av en svær kommunikasjonsarbeid. Og der det fungert veldig godt i helsedirektoratet, for vi har med kommunikasjon i alle møtene også, stort sett. Sånn at de med og kan gi innspill når man helt på feil bane når det gjelder det kommunikasjonsmessige. Men samtidig så det viktig at prosessene faglige og forankret og gode, sånn at man ikke hopper rett inn i kommunikasjonsområdet med en gang. Det da gir livet mening for kommunikasjonsrådgiverne plutselig også. Ja, det fantastisk. Ok, jeg tror jeg sier tusen takk. Vi setter strek der. Takk for debatten. Da skal vi høre fra en som vet mye om både helsespråk og digitalisering av helsevesenet, hjertespesialist Wasim Sahid. Ok, nå har jeg fått en utfordring her da. Her det utdrag fra en pasientjournal. Og det skrevet et veldig sånn teknisk språk da, som jeg gjerne skriver når jeg skriver journalene. Og jobben vel at jeg skal prøve å oversette det til et litt mer vanlig norsk, litt mer lettfattelig det folk flest forstår. Ok, oppgave 1. Venstresidig mediainfarkt med sekvele i form av ekspressiv afasi og spastisk hemiparese, samtidig fått påvist ASIP-aneurisme på høyre side. Jeg skjønner godt hvis det en pasient som sliter med å forstå det her, altså, men andre leger, hvis jeg hadde skrevet det, så tror jeg kollegaene mine ville forstått med en eneste gang hva det jeg mener. Men hvis jeg skal prøve å oversette dette her da, til vanlig språk, så vil jeg si at her det snakk om et hjerneslag som har rammet venstre side av hjernen. Og da det en blodåre, en av de store blodårene på venstre side som har blitt tett. Og dette hjerneslaget har gitt følger i form av at pasienten har problemer med å uttrykke seg språklig. Og har i tillegg lammelser i halve kroppen. Lammelser som samtidig gir anspenthet i musklene. Det var et rart uttrykk, anspenthet. Altså det er så spastisk, men jeg tror folk flest forstår hva spasmer og spastisk altså. Men i hvert fall at musklene litt låst da, samtidig som den siden lammet. Og så står det samtidig fått påvist ASIP-aneurisme på høyre side. Så undersøkelsen har vist at pasienten samtidig har en utposning på en pulsåre som går opp til hjernen på høyre side av hjernen. Jeg tror det var... Jeg tror jeg ville forklart pasienten på den måten her, og jeg tror pasienten ville ha forstått det da. Nå som pasientene får tilgang til journalene sine, for eksempel på sykehus, så tror jeg at det kan bli utfordrende for en del av pasientene. Og grunnen til det at det språket som vi leger bruker i journalene våre, det ganske teknisk og ganske faglig, og det beregnet først og fremst for å bli brukt til å kommunisere mellom legene. Og det et veldig effektivt språk, det faglige, tekniske språket. Når jeg for eksempel skriver en setning som består av litt latinske ord, litt engelske ord og litt norske ord, så vet jeg med en gang at alle legene rundt meg, de vil forstå nøyaktig hva jeg mener i løpet av noen få sekunder. Men den samme informasjonen, den kan være helt uforståelig for en pasient som ikke har noe forhold til disse uttrykkene her. Så jeg tror det en veldig fordel at hvis pasientene nå skal lese journalene sine, at de gjør det enten sammen med legen som har skrevet journalnotatet, eller sammen med fastlegen sin, eller en eller annen helsearbeider, slik at de bedre kan forstå hva det som står der. Selv om det vanskelig å forstå for folk flest det som står i en journal, så synes jeg likevel det en god idé å ha det tilgjengelig. Det noe med at det informasjon om en selv, og ganske nær informasjon, ganske personlig informasjon. Jeg tror ganske mange pasienter fører et slags eierskap til den informasjonen som står der, så de vil gjerne ha tilgang til den. Og vi jo en tid og i et samfunn som på en måte veldig sånn informasjonspreget. Folk vil gjerne vite mest mulig, gjerne om sin egen helse.
Så jeg tror det veldig I tidsånden da, at man har slik informasjon tilgjengelig. Jeg tror den tiden hvor legejournaler og helseopplysninger skulle liksom være hemmelige eller noe som bare legen din hadde tilgang til, den tiden forbi. Når vi lever I et åpent og opplyst samfunn, og da mener jeg at det riktig at man har tilgang til det som tross alt om en selv. Jeg tror ikke vi leger bruker et sånt faglig teknisk språk fordi vi stolte over det, eller at det har noe med stolthet å gjøre. Det veldig praktisk for oss. Det skjer veldig mye I løpet av en arbeidsdag for en lege. Vi har mye å gjøre. Jeg tror alt som kan effektivisere dagen vår, det tar vi I bruk. Så jeg har I hvert fall aldri tenkt at nå snakker jeg et litt komplisert språk, fordi jeg spesiell og jeg kan dette her. Og så det også sånn at når vi sammen med andre leger, så jo på en måte, alle jo likestilt sånn sett, så jeg bruker dette språket sammen med andre leger, og da kjenner jeg ikke noe stolthet I forhold til dem. Liksom. Så nei, det rett og slett effektivt og praktisk for oss først og fremst. Når vi kommuniserer informasjon ut til pasientene, så det opplagt at vi ikke kan bruke det samme faglige og tekniske språket som vi bruker oss leger imellom, eller mellom leger og sykepleiere. Da må vi tilpasse informasjonen. Jeg veldig opptatt av at når du skal kommunisere noe, så det helt misslykket hvis mottakeren ikke har forstått eller mottatt det du prøver å formidle. Så du må formidle den informasjonen på en tilpasset måte, slik at pasientene forstår det. Og nå det jo veldig vanlig at for eksempel hvis du har vært innlagt på sykehus og blir skrevet ut, ved siden av den rapporten som går til legen, altså epikrisen, så skriver legen gjerne også et kort lite notat på et mer folkelig språk som til pasienten. For å forklare at ja, nå har du vært innlagt med en lungebetennelse, du hadde feber, vi ga deg penicillin og etter hvert så ble du bedre. Du skal fullføre denne tablettkuren I en uke til, og så skal du gå til fastlegen din for å kontrollere blodprøvene. Det gjerne en del av epikrisen, eller I tillegg til epikrisen, informasjon som vi gir til pasientene. For at helsespråket skal bli mer pasientorientert, så vi nødt til å kommunisere spesielt til pasientene, eller kommunisere spesielt med pasientene. Og da må vi bruke et språk som folk flest har et forhold til, som de forstår. Samtidig så har ikke jeg som lege lyst til å gi slipp på det språket som jeg har med kollegaene mine. Jeg ser opplagt fordelene ved det, så det har jeg lyst til å beholde. Men vi må ha på en måte to ulike kanaler, to ulike kommunikasjonskanaler. En kanal for helsearbeidere og en kanal med informasjon ut til pasientene. Det helt klart en utfordring at det mange pasienter, spesielt de eldste pasientene, som ikke på nettet, som ikke på sosiale medier. Fordi det skjer jo nå en voldsom digitalisering, ikke minst av informasjonen om helse. Mange sykehus de legger ut mye informasjon på nettsidene sine. De kommuniserer med pasientene I form av SMS eller andre digitale kanaler. Og jeg ser jo at de aller eldste de synes at dette vanskelig. Det ikke alle som mestrer det. Og da det spesielt viktig at vi tar hensyn til den gruppen der, fordi de har et minst like stort behov for informasjon, for god informasjon. Og da må vi fortsatt ha et alternativ til dem. Og da jo igjen det jeg kommer tilbake til, liksom, den kommunikasjonen mellom pasient og lege I det fysiske møtet, den blir da spesielt viktig for den gruppen der. Det en del pasienter som sier at de ikke helt har forstått hva legen har sagt, at det gikk litt fort hos fastlegen, eller at språket var vanskelig. Så det en tilbakemelding jeg iblant får. Og så det også noen som har for eksempel fått tak I sine journalopplysninger, har vært inne og hentet journalen sin, epikrisen sin, og lest den, og kanskje blitt litt skuffet over at den informasjonen som sto der, den hadde de ikke spesielt stor glede av, fordi de rett og slett ikke forsto det som sto der. Så det også tilbakemeldinger som jeg har fått. Og så det at for eksempel timeinnkallinger går på SMS eller betalingsløsninger som digitale selv, slike ting. For en del pasienter så det også uvant og nytt fortsatt, og som de da gir tilbakemelding på at de sliter med. Hvis jeg kunne bestemme hvordan Helse-Norge så ut om 20 år, det et veldig omfattende spørsmål. Det så mange aspekter ved det. Jeg skulle ønske at de digitale verktøyene vi har, journalsystemene, de ulike digitale systemene vi bruker, skulle være mye bedre, mye mer effektive enn det vi har I dag.
Vi jo vant til å bruke iPhones og iPader og apper som på en måte går sømløst over I hverandre og ting kommuniserer så flott med hverandre. Men når vi kommer til de digitale journalsystemene på sykehus, så det så lite samkjøring mellom de forskjellige systemene. Det være seg et røntgenprogram opp mot et pasientjournalsystem, opp mot et kurveføringsprogram. Det dårlig integrasjon mellom de, og de kan oppleves som litt tunge å bruke for oss. Så jeg ønsker meg gjerne mer digitalisering I helsevesenet. Jeg tror det et gode. Det gir bedre pasientsikkerhet, det gir bedre dokumentasjon. Men jeg håper at I årene fremover så får vi bedre og mer effektive systemer som gjør at vi kan gi enda bedre behandling til enda flere pasienter. Gøy. Jeg har tenkt, ikke sant, hvis jeg skal forklare, hvis du virkelig vil vite at det den blodåra som, hvis du hvis den type pasienter som liker å vite at det blodåra som svinger rundt på venstre side av hjertet og bak, og at dette området fylles av en annen åre som kommer fra høyre, altså den type pasienter som legger seg på det informasjonsnivået der, de gjerne også av et slikt kaliber at de forstår det tekniske latinske språket også, eller har I hvert fall evnen og muligheten til å finne ut av det da. Digitalisering av offentlig sektor et satsingsområde, og vi skal nå se nærmere på språkets rolle I digitaliseringen av Norge. Og til det har vi Katrine Holten, velkommen til deg, Espen Sunde, Lars Rønn og Paul Schaffi. Hovedmålet med digitaliseringen å gi alle innbyggerne en enklere hverdag. Det kan for eksempel bety at vi ikke skal trenge å oppgi samme informasjon til myndighetene flere ganger, at vi kan fylle ut søknader og rapporter på nett, og at vi kan få raskere svar på spørsmålene våre ved hjelp av en samtalerobot. Språket en viktig komponent I digitaliseringen, både det språket innbyggerne møter når de bruker digitale tjenester, og det språkarbeidet som ligger bak og gjør at systemene fungerer. For at samtaleroboter skal være til hjelp, må de forstå spørsmålene, både på bokmål og nynorsk. Skjemaer på nett må være enkle å forstå, slik at vi klarer å fylle dem ut. Og offentlige etater må lage felles løsninger som gjør at vi ikke trenger fylle ut 5 skjemaer med informasjon, men kanskje bare 1. Og Katrine Holten, avdelingsdirektør I Digitaliseringsdirektoratet. Din avdeling har blant annet ansvar for Altinn. Og der har dere laget tjenesten Starte og drive bedrift I Altinn. Og dette var et samarbeid mellom flere etater. Kan du si litlitt om det arbeidet? Ja, fordi nå det jo sånn at vi I direktoratet vi har jo ansvaret for å få til bedre kommunikasjon med alle brukere som I Norge, altså både de som bor her og jobber her. Og når det gjelder Starte og drive, så det da fokus på det å starte og drive bedrift. Og det ikke alltid så enkelt. Så rundt sånn 2000 så var det noe som het Spør oss. Det var, da fantes til og med Trygdeetaten og SSB og flere som gikk sammen og Brønnøysundregistrene for å prøve å samle denne informasjonen om hva skal til for at du så klarer å starte og drive bedrift. Og de fleste vil jo gjerne gjøre det ordentlig, men det ikke så lett alltid, fordi det mye siler, masse regelverk og mange ting du skal tenke på. Så da prøvde man å samle informasjonen, og så var det flere som syntes vi skulle samle informasjonen, så da vi samlet de som samler informasjonen inn I ett sted som heter Start og drive bedrift, og så sitter det folk der som også kan svare på spørsmål. Og det som viktig for oss der, det jo målet om at man skal få den informasjonen man trenger for å gjøre det rette, forstå hva skal til for hva det skal gjøre nå, at man faktisk også skal få til å gjøre det man skal gjøre. Og det vi blant annet har jobbet med noe som heter e-guider, da, hvor vi prøver å snakke sånn som brukeren snakker. E-guide for utelivsbransjen, da spør vi, skal du vise fotballkamp på utestedet ditt? I stedet for å si, ja, her det noe med opphavsrett. Fordi det et eller annet med at hvis du faktisk forstår å bruke brukerens språk. Da. Og da det Språkrådet akkurat kommet med en sånn erfaringsrapp, nei, digitaliseringsrådet faktisk, hvor de sier at du skal tenke som brukeren, ikke bare involvere som brukeren, men tenke som brukeren. Og da tenker jeg at kanskje vi skal prøve å snakke
snakke som brukeren da, og ikke bare tenke som dem, sånn at de faktisk forstår. Og så blir det vanskeligere, for da har vi sånn yrkeskvalifikasjonsdirektive og tjenestedirektive og sånn, som vi da også må prøve å folkeliggjøre, sånn at også de som bor utenfor Norge skjønner hva som skal til for å gjøre noe i Norge da. Så der har vi faktisk fått en sånn brukerundersøkelsen i EU sier at ja, den informasjonen vi har på start og drive, den best i Europa for de som vil faktisk komme og gjøre en jobb her. Og det må oversettes til polsk og alle mulige andre språk, eller? Nei, det må det faktisk ikke. Det må ligge på engelsk. Engelsk. Sånn at alt vi har på start og drive, det ligger på bokmål, nynorsk og engelsk. 100% av informasjonen. Og da, ja, vi fikk jo et lite innblikk i det, men dette høres ut som et mareritt å måtte samle så mange etater og så mange direktorater. Hvordan kan du trekke fram noen helt spesielle problemer? Ja, og så nå det jo Lars her for eksempel. Han sitter jo da i redaksjonen for Start og Drive, så jeg prøver å samle de som faktisk eier begrepene, men det klart at her det mye regelverk hvor man eier forskjellige begreper, og det klart å få NAV og skatt til å være enige om hva inntekt for eksempel. Det ikke nødvendigvis helt enkelt. Og så det klart at det lett å få ting i gang, men så skal det vedlikeholdes og forvaltes, og så har vi da en silotenkning. Sånn jo staten organisert. Vi har ulike departementer med ulike regelverk og ulikt ansvar å få alt dette til å samhandle. Det ikke alltid enkelt. Men det å sitte sammen og faktisk da å få all den inputen vi får fra brukerne hjelper jo da. For da det brukerne som kan si dette funker ikke, her det noe som ikke henger sammen. Ikke sant? Flott. Espen Sunde, du kanalsjef for NAV, og da snakker vi om kommunikasjonskanaler. 2020 har vært et spesielt år for oss alle, men i NAV har nok dere merket dette ekstra godt. Selvfølgelig i arbeidet med de ulike koronatiltakene og ytelsene. Kan du fortelle litt om de tiltakene? Ja, det har vært et veldig spesielt år, og vi har en viss erfaring med krisehåndtering i NAV, men korona har jo vært helt spesielt. Det var en helt eksplosiv vekst i brukere som forventet noe fra oss med en eneste gang. Og det da å stå i en situasjon hvor du skal håndtere den daglige driften i en eksplosiv vekst. Men, og så kommer koronatiltakene på toppen. Såkalt anmodningsvedtak. Veldig fint ord. Stortinget ber regjeringen om et eller annet. Altså noen nye ordninger til noen nye målgrupper. Det finnes kanskje ikke noe regelverk engang. Og så er det forventningen om å levere noe veldig, veldig raskt. På sånn type utvikling som ofte tar kanskje måneder og år, mens nå skulle det skje på dager og uker. Så det var en helt, helt spesiell situasjon, men takket være at vi har snudd måten vi opererer på med utvikling i NAV, hvor vi jobber tverrfaglig løpende hele tiden, også med innhold og språk, så hadde vi en mulighet til å gripe det veldig raskt, og jeg synes vi leverte over evne, faktisk, selv om det har vært en del støy. Ja, la oss ta to ord om den støyen, for føltes det urimelig da dere nettopp fikk et anmodningsvedtak om å lage en ny løsning nå? Nei, men altså, vi er jo veldig vant med det i NAV. Altså, forventningsstyring er ganske krevende i et sånt landskap, og det, jeg skal komme litt tilbake til det senere. Altså, det skjer noe på politisk side, og det lekker kanskje ut i media, så brukerforventningene er jo der med en gang. Og så vet du at løsningen er kanskje der nede et sted. Og så kanskje ikke lovverket en gang på plass. Og så forventer man jo da med en gang at det finnes noe for meg der. Og da, når jeg kan si at vi kanskje lykkes på 11 av de 12, så synes jeg det ganske bra. Men det 12. ble sablet mye støy rundt. Og da det snakk om sånn, skal vi løse det på denne måten, eller på denne måten? Sånn helt sånn prinsipielt, to helt forskjellige innganger til det. Og det, der var det ganske høy temperatur, helt oppe på statsrådsnivå, det kan jeg minne med. Det var jo litt krevende bakteppe også, med NAV-skandalen underveis. Ja, selvfølgelig, også med EØS-krisen, men vi skal huske på at EØS-krisen er noe som treffer det norske samfunnet også på en ganske spesiell måte, men det treffer ikke så veldig mange av enkeltbrukerne, men veldig spesielt for dem det traff. Korona treffer alle. Og det var ganske spesielt for oss, at alle var på en måte plutselig NAV-bruker på et eller annet nivå. Du har sagt at dette arbeidet har vært et tveegget sverd. Hvordan da? Ja, det ene er jo det kommunikasjonsutfordringen, og da å skulle kommunisere til noen brukere med en gang, når du kanskje allerede er på et stortingsnivå, og så er du på et regjeringsnivå, og så er det parten i arbeidslivet, og så er det eget departement, og så er det lovhjemler,
ikke sant? Og så skal man lage rundskriv, og så skal man drive med informasjon, kommunikasjon til brukere, brukerstyring og levere tjenester I det landskapet. Og som Espen Nakstad sier, åpne og ærlig kommunikasjon. Ja, men om hva da? Ikke sant? Om noe de har snakket om oppe på Stortinget, ikke sant? Og så brukerne som står og forventer seg et eller annet. Og det andre jo at når man bygger noe I krisetid og veldig raskt, så tar man jo noen snarveier. Man må det. Og da det kanskje noen som har fått en ytelse som de ikke skulle ha. Vi må kreve tilbake. Veldig uheldig. Men det skjer. Så det å drive og pushe det så raskt, det litt uheldig på måten man løser det på. Man klarer det, fordi vi moderne og tenker moderne på hvordan man kan gjøre ting raskt. Men det blir noen snarveier. Også på intern forvaltning etterpå, for da man laget noe til noen nye målgrupper som vi kanskje ikke har en rigg for å håndtere internt hos oss etterpå. Nettopp. Interessant. Lars Rønn, du nettredaktør I Skatteetaten, opptatt av at brukerne skal finne, forstå og få til. Skatteetaten har hatt suksess med pendlerveiviseren, som nettopp skal gjøre det lett å gjøre det rett. Hvordan har dere oppnådd det? Altså, først og fremst så handler jo dette her om folk. Vi mennesker jo avanserte, men blir vi satt I posisjon til dem, så velger vi det som enklest. Så blir det veldig vanskelig, så tar vi kanskje å ikke gjøre det vi skal. Og det jo en erkjennelse som vi tok med oss I oppstarten av dette arbeidet. Så vi prøvde å tenke helt annerledes på hvordan vi skulle tilnærme oss det å lage informasjon og tilrettelegge for at du da skal få gjort det du skal. Og det egentlig ganske enkelt med at vi må ta utgangspunkt I hva det brukeren har behov for. Altså, hva driveren for at du I det hele tatt skal forholde deg til pendling? Og det jo, kan jeg få fradrag? Kan jeg betale mindre skatt? Og når vi da går inn I innsikten og finner ut, ja, men hvor det stopper den? Og hvorfor stopper det for brukeren? Så ser vi at det jo en sammenheng mellom at det komplekse regelverk, og folk forskjellige. Så sånn vi har forsøkt å tilnærme oss det, å egentlig ta utgangspunkt I brukernes behov for å gjøre noe, og så systematisere spørsmål som du da skal ha muligheten til å kunne svare på der og da. Altså ja og nei. Du gift? Ja eller nei? Folk vet stort sett om de gift. Og så gir vi deg en oppskrift til slutt på hva du skal gjøre. Ja. Ja, og da har altså gjort det enklere for innbyggerne å skjønne om de pendlere, rett og slett. Ja, rett og slett. det hvorfor ser staten det som formålstjenlig? Jeg hadde ikke spart penger på at pendlerne ikke var klar over at de var det. Nei, så dette handler om grunnleggende prinsipper om at du skal ha muligheter til å tilegne deg dine rettigheter og plikter. Og det klart at vi har en plikt til å tilrettelegge for det. Takk for det. Hva vil du si har vært det vanskeligste? Det jo mange elementer, men I hovedsak så det jo det å fjerne støy for brukeren. Altså det å på en måte kunne gi deg porsjonsvis det du klarer å forholde deg fra steg til steg. Vi hadde eksempler på at folk skjønner, altså når de fikk spørsmålet, disponerer du boligen din? Ja eller nei? Så viste jo brukertestene da at der svarte flertallet feil. De visste ikke om de disponerte boligen eller ikke. Og da må vi skrive om, og det sier kanskje noe om hva slags type nivå man må tilrettelegge hjelp for, hvis du skal klare å få brukeren selv da, til å gjennomføre en oppgave. Ja, og det var en enkelt, bare for å fortsette på det eksempelet, hvor skriver det seg fra egentlig at man har tatt I bruk et så unødvendig begrep som disponerer? Ja, det jo ikke et unødvendig begrep, for at det begreper man bruker til regelverksutfordring, eller altså utforming, det skal jo beskrive spesifikke tilstander. Men det jo en, det vil alltid være et grensesnitt mellom hvilke ord jeg bruker, og hvordan jeg forstår det, og hvordan du bruker det til å regulere rettigheter og plikter. Ja. Så da gjelder det å finne overgangene mellom det. Kanskje rettere å si, hvordan ble et så lite dagligdags begrep tatt I bruk? Kanskje lettere å spørre, hvordan ble et så lite dagligdags begrep jeg disponerer I bolig? Ja, tatt I bruk. Si. Ok, Paul Shaffi, du statssekretær I Kommunal- og moderniseringsdepartementet for Høyre.
Og det altså dere som har det overordnede ansvaret for digitaliseringen av offentlig sektor I Norge. Hva det mulig å si noe om hva dere helt sånn generelt gjør for å tilrettelegge for digitaliseringsarbeid og konkret hva språk har å si I det arbeidet? Ja, det tror jeg. Og jeg synes det utrolig spennende å høre på denne diskusjonen, fordi at disse her jo ledere midt oppi de problemene som går på kryss og tvers, da, og som handler om sånn balansegang mellom presisjonsnivå og forståelige begreper. Og så tenker jeg det jo helt riktig beskrevet at det aller viktigste vi gjør når det gjelder språk, det å ha et klart og tydelig språk som folk forstår, sånn at de vet hva de skal forholde seg til og hva de skal gjøre, et menneskevennlig språk. Så man slipper å ringe og spørre hva var det dere egentlig mente. For det koster jo masse ressurser I offentlig sektor, at man må oppklare ting hele tiden. Og så tenker jeg at det digitale tilfører noen sånne tilleggsproblemstillinger. Og noe av det handler om begreper som litt forskjellige I forskjellige lover og sektorer, som jo skaper forvirring for datamaskiner, for de liker entydige begreper. Og så det noe med disse, hva skal vi si, automatiske oversettelsestjenestene, chatbotter, den type digitale verktøy som brer om seg, som helt avhengig av noen sånne språklige oppryddinger og avklaringer og tilgang til data for at vi I det hele tatt skal kunne bruke det på et høyt kvalitetsnivå. Og dette har vel noen av oss testet med sånne Google Home-innretninger og sånn, at ofte de bedre på engelsk enn de på norsk, og det kan jo ha sammenheng med at tilgangen til språkdata mye større på engelsk. Det jo en utfordring politisk også, fordi vi ønsker jo at ting skal foregå på norsk I Norge, og da må vi sette våre digitale verktøy I stand til å kunne fungere minst like godt, og faktisk kanskje gjøre det til et konkurransefortrinn på noen områder, at vi har liksom orden I eget hus, og vi har et digitaliseringsdirektorat som samarbeider med Språkrådet og Nasjonalbiblioteket, om å legge til rette for at vi skal dele dataene på en sånn måte at vi kan lage bedre tjenester for innbyggerne. Mm. Så enkelt. Kan du gi et eksempel på, fordi det skal vi komme nærmere inn på, men kan du gi et eksempel på hvordan departementet legger til rette nettopp for sånn deling av språkdata som samles inn da, og som skal tilgjengeliggjøres for sånne språkteknologiske løsninger som vi snakker om, så vidt innom her. Ja, dels handler det om lovgivning, og nå det vel en ny språklov under behandling. Vi driver jo I sånn rundskrivsbransjen også. Et av rundskrivene våre digitaliseringsrundskriv, som pålegger offentlige etater å gjøre ting på bestemte måter. Og det å dele terminologi, det å dele oversettelsesdata, en av de pliktene man har I offentlig sektor. Så det nok litt varierende etterlevelse, kanskje, men nå har vi jo nettopp også styrket digitaliseringsdirektoratet, sånn at de har et sånt nasjonalt kompetansesenter på deling av data, samarbeider med Språkrådet og Nasjonalbiblioteket om det, og jeg har veldig tro på at det å ha noen sånne steder å henvende seg, noen nasjonale som går litt på tvers av disse sektorene, vil hjelpe oss. Ikke sant? Det ikke kjempe store, det ikke nye direktorater eller kjempegreier, men det noen avgjørende sånne kompetanseelementer som det viktig å ha for å kunne, som gir gode råd til de som ikke har det som hovedjobben sin til vanlig, sånn at vi gjør det på riktig måte. Både og vi har jo, ikke sant, offentlig sektor I Norge jo ganske stor og komplisert og sammensatt, og det har vi hørt litt om. Vi har 356 kommuner, for eksempel, som vi også gjerne vil at skal være langt fremme på digitalisering. Og da må vi gjøre noen sånne samarbeidsgrep for at vi skal få dette til. Mm. Holten, mye av digitaliseringsarbeidet jo tverrfaglig, og ved at ulike fagkompetanse må kombineres med teknisk og juridisk kompetanse. Hvem tar ansvaret for språkkompetansen? For å svare på det du sier der, akkurat der, så det jo alle må jo ta ansvaret for språkkompetansen av oss som driver med digitalisering, men det som jeg tenker Pål peker på som kjempeviktig her, da, at vi har for eksempel et ressurssenter for deling av data. De har juridisk kompetanse, de skal hjelpe til å forstå og samordne regelverket, sånn at vi faktisk spør om det samme når vi tror vi spør om det samme.
Vi har dette med teknologi, altså hvordan skal det gå fram for å faktisk beskrive språket som datasett, altså sånn at du, maskiner kan faktisk lese det, altså teknologien. Og så har vi jo også dette med innsiktsarbeid, altså hvordan skal du snakke med brukerne for å forstå deres språk og hva de egentlig har behov for, sånn at det den der tverrfagligheten. Og som direktorat så har vel vi offentlig sektor og i samarbeid med KS også kommunal sektor da, som nedslagsfelt, sånn at det å ta sånn, vi kan ikke ta noe ene ansvar for en hel sektor, men vi må jo prøve å bidra til som premissgiver, men også som utførende i de løsningene. Vi har jo de digitale fellesløsningene som vi har ansvar for. Ganske stor påvirkningsmulighet. Og, men jeg synes jo ofte at vi må liksom sette jurister og brukskvalitetsfolk inn i et sånn rom, og så må vi liksom vente til det kommer hvit røyk ut, for da har de fått i ting som tilstrekkelig korrekt, og så det forståelig for brukeren samtidig som det riktig nok. Da. Mm. Det har kommet inn et spørsmål her. Jeg lurer på om det ikke til deg, Shafi, egentlig. Det å samordne regelverk og legaldefinisjoner må vel også ligge til departementene. Har departementene noen plan for det? Ja, og så det jo ofte sånn at ofte støter vi jo på disse problemene når vi skal gjøre noe konkret. For eksempel lage en innrapporteringsløsning som går på tvers av disse sektorene, for eksempel de som her. A-meldingen et eksempel på det, med innrapportering fra arbeidsgivere på lønns- og pensjonsdata. Så tror jeg de som har i prosjektet oppdaget at noen av de begrepene vi bruker forskjellig definert i forskjellige lover. Og hvis et sånt, og da tenker man jo på dette som teknologiprosjekter, men jeg tror veldig mye av jobben, og kanskje mer av jobben enn selve teknologien, rett og slett handler om den type avklaringer, om roller, om definisjoner, om hvordan man skal balansere det, at man trenger dette presisjonsnivået, som viktig for skatteetaten på noen områder for eksempel, med det at brukerne får en enkel innrapporteringsløsning. Og da det jo regjeringens jobb egentlig å sørge for at disse sektorene setter seg sammen og går løs på oppgaven og leverer et godt produkt. Mm. Sunde? Ja, en ting, og det kanskje tomfakken, fordi jeg mener Espen Akstad har fundamentalt feil, hvor han sier at kommunikasjonen må komme inn senere, fordi den tverrfagligheten, den må være der fra første stund. Også på juridisk hold, altså alle de diskusjonene, det påvirker sluttproduktet i så stor grad. At det å vente og la noen prosesser gå, og så overlevere, veldig uheldig, og det det vi har slitt med i offentlig sektor, tror jeg, veldig lenge. Og det jo ikke sant, det jo lovspråk som tyter ut i tjenestene til brukeren. Vi har jo arbeidsavklaringspenger, ikke sant, i NAV. Hva det for noe? Det jo helt kaudeversk. Og det også, når du får sånne type innganger, da, så sliter brukerne. Og jeg tenker at det samarbeidsklima som mellom etater og forvaltningsnivåer nå, jo så utrolig godt. Og det så stor vilje til å samarbeide og dele. Og så må jeg si for egen del, i NAV så sliter vi jo med at all kommunikasjon, og bare du ber om, fant du det du lette etter på NAV.no, så vil folk si, nei, jeg kommer ikke på timen på NAV, alle har klokka 10. Nei, men det ikke det vi spør om. Ikke sant? Det villigheten til å komme med personlig og sensitiv informasjon i enhver kanal, gjør det vanskelig å dele og bruke det som strukturerte data fornuftig etterpå. Da. Og det gjelder chatbot også, ikke sant? Eller chat-tjenestene våre. Altså det renner over av villighet til å dele for mye, egentlig. Okay, ja, det utfordring i seg selv. Ja. Ja, men mens du innom samtaleroboter, det kan jo, og det jo også hensikten, skal være en effektiv måte å veilede brukerne på. Hva gjør dere med de språkdataene som da samles inn der? Ja, og det jo noe som det veldig interessant at dere spør om, for det synes jeg vi skal prøve å diskutere, og sammen med Språkrådet finne ut av hvordan vi skal gjøre. Fordi det litt sånn som jeg sier nå, altså vi samarbeider godt på tvers i forvaltningen om chatbot, og etter hvert også med kommunene, med kommunekarri, og skal ha et eksperiment sammen med dere, også på å gjøre ting felles på statlig side. Men det å bruke dataene og bruke dem til noe konstruktivt, det vi egentlig ikke i gang med å begynne å dele ordentlig. Mm. Så, ja. Ja, og da det jo som vanlig, altså når vi begynner å bruke dataene, det da de faktisk blir gode, så vi må tåle å være litt dårlige før vi blir ordentlig gode, tror jeg. Så nevnte vi just da at vi har dette samarbeidet med Språkrådet og Nasjonalbiblioteket da, på å lage noen veiledere for hvordan man faktisk skal beskrive disse dataene, så teknologien kan ta dem i bruk. Så det tror jeg viktig også da. Det
det flere som opptatt av samtale eller språk, ja, samtaleroboter, og påpeker at de utelukkende snakker bokmål, og at talegjenkjenning også på dialekt veldig haltende. Hvem vil svare på spørsmålet om hvordan nynorsk i det hele tatt skal få plass i sånne roboter? Ja. Ja, altså vi har jo på start og drive så har vi jo, bruker vi jo søkemotor selvfølgelig. Og der har vi faktisk selv måttet legge i nynorsk ordbok for at du skal faktisk når du søker på bostad skal få treff og ikke bare når du søker på bolig. Sånn at det vi må gjøre en innsats selv akkurat nå. Norge er et lite språk, så det blir bare utrolig viktig at vi deler med hverandre og nettopp får opp grunnlaget for teknologien. Ja, jeg veldig enig i det. Samtidig så må vi huske på at det å bruke chatbot på nettside, det et slags kompenserende tiltak fordi folk ikke finner fram. Du har for dårlig søkegrensen ditt, det for dårlig satt opp, ikke sant? Du trenger, det en supplementskanal da, og vi har bygget ganske mye supplementskanaler fordi hovedkanalen kanskje ikke god nok. Så vi må tenke at vi må jobbe alt vi kan for at hovedkanalen blir god nok, sånn at trafikken i de støttesporene blir lavere. Det må vi også hele tiden huske på. Og så det et veldig nyttig supplement for oss i dag, og så tenker vi at kanskje vi ikke trenger det på sikt. Ja, det tror jeg kanskje mange nynorskbrukere vil reagere på at du sier. Kunne man ikke ha tolket språkloven helt omvendt? At man nettopp, altså at den burde være på nynorsk, rett og slett? Nå svarte jeg ikke spesifikt for nynorsk. Nei, ok, greit. Svarte for chatbot ja, okay. Og chatbot-teknologi. Okay. Det greit. Kanskje Sjefis kan få svare på det. Hadde det ikke vært mer i tråd med intensjonen i språkloven, faktisk? Jo. Men jeg mener mangfoldsproblematikk er jo viktig her, og det er liksom flere problemer, tror jeg, samtidig. Et av dem er jo tilgang på data. Altså, du må jo mate på en måte, maskinene med dialekter, vi snakker jo ikke bare om nynorsk, det er en minoritetsspråk, hvor du virkelig har et problem med veldig lite data. Mm. Og hvor du kanskje må gjøre en manuell på en måte, jobb i stedet for å bare bruke kunstig intelligens. Det har jeg diskutert med språkteknologimiljøen vi har i Tromsø, som jobber med samisk, og hvor det er noen problemstillinger. Og så er det kanskje noen leverandørutfordringer også. Altså, hvor interessert er disse store globale leverandørene å tilrettelegge da, for andre tegnsett, for andre dialekter, og sette ressurser på å forstå noe som talespråk som bare noen få snakker, ikke sant? Og der har vi jo også en politisk jobb å gjøre, og nå har vi for ikke lenge siden lagt fram en stortingsmelding om samepolitikken, hvor språk og digitalisering er hovedtema, og jeg vet at dere snakker om det her også, fordi der er det noen sånne, eller hva skal jeg si, flere utfordringer da, som vi må angripe samtidig. Og så tenker jeg at vi må ikke svartmale for mye heller, fordi det er jo litt sånn at denne teknologien muliggjør en del ting som var helt umulig å gjøre før. Det er jo fantastiske muligheter for å få fram mangfold, for å få fram oversettelser, for å lære nye språk. Men skal vi gjøre det, så må vi jo da passe på at vi får utnyttet de mulighetene også. Mm. Rønn, dere bruker jo også chatroboter. Ja, vi bruker det. Mm. Det er noe, flere som påpeker her at hvis man bruker tilbakemeldingsfeltet på nettsidene og dermed korrumperer datainnsamling, så vitner det om dårlig brukerrettede tjenester for kontakt. Er det noe du kan kjenne deg inn i? Så vår erfaring med tilbakemeldingsfunksjon er egentlig at vi får ganske mye god innsikt totalt sett. Vi ser ikke så mye tilfeller av at det kommer inn data via de veiene der. Men det er som Espen påpeker at har du en kontekst hvor du har behov for å få svar på et eller annet, så er det det du bruker som en anledning. Når dere arbeider med dette kun en gang prinsippet i skatteetaten, altså at vi innbyggere og næringsliv da kun skal måtte oppgi samme informasjon en gang, hva er utfordringen der? Ja, altså, alt henger jo sammen med alt, så det et stort spørsmål. Men du kan se at den totale, altså hvordan man tilnærmer seg å løse en oppgave, det jo kanskje litt av der løsningen ligger også. Når språk har et dilemma med at du har det forståelige opp mot det korrekte, du har helheten som er en sum av mange helheter, så er det jo den måten man løser oppgaven, da, hvor man inkorporerer begrepsutvikling,
digitalisering, modernisering, interne prosesser. Alt dette henger sammen, og det en måte å jobbe på, hvor man da tar utgangspunkt i å løse en oppgave fra A til Å. Ja, jeg helt enig med deg. Men i tillegg så tenker vi at kun en gang kanskje en gang for mye, sånn at vi må prøve å jobbe for å fange dataene der de skjer, så vi slipper å spørre om så innmari mye hele tiden. I tillegg til det så har vi etablert disse katalogtjenestene, hvor vi prøver å samle alle begreper, datasett, som man faktisk bruker i offentlig sektor, nettopp for å legge til rette for at både privat næringsliv skal kunne lage tjenester, men også for at vi skal kunne samordne hvordan vi snakker sammen og spørre bare en gang. Den informasjonen, Sunde, som man gir til en chatrobot, hvor, altså det kan jo være sensitive opplysninger, man spør om sin sak. Hvor handler den informasjonen? Altså en chatbot handler ikke om din sak, det bare en navigering på nettsiden, mens en pålogget chat kan være din sak. Vi har ikke pålogget chat, men en open chat hvor flere håndteres samtidig. Og så har vi sikker pålogging bak sikkerhetsnivå 4 i ID-porten med dialog som handler om din sak. Så det er veldig forskjellig. Du kan vel komme i skade hvis du ikke... Ja, så, du kan vel komme i skade for å hamre en del personlige opplysninger i søkefelt, vel? Og det det som litt utfordringen som jeg skal tilbake til, altså at når man har mange ulike kommunikasjonsgrensesnitt inn mot oss, så forvirrer det brukerne. Hvor skal jeg spørre om hva, og hva skal jeg bruke til hva? Så det må jeg innrømme ganske krevende kommunikasjon, og der går brukerne i det umiddelbare, det de finner først. Det språket, nå snakker vi jo egentlig om det språket som synes på nettsider og i ytre kommunikasjon. Det språket som ligger bak her, hva gjør man med det? Hva for det jo egentlig det som skaper de rotårsaken her, da, at man for eksempel holder seg med forskjellig terminologi. Hvordan jobbes det med det? Jeg vet ikke hvem som vil svare. Ja, kanskje. Nei, altså et eksempel jo ambisjonen om et klarere og enklere lovspråk. Ja. Så der bruker vi jo penger på juristutdanningen i Norge for å få språk inn som et tema. For vi tror at hvis det perspektivet med, så får vi bedre lover. Vi får tydeligere og klarere forskrifter. Vi får bedre veiledere og alt som avledet. Og det jo ofte det som beskrives på nettsider også. Så det går an å investere tidlig, for å si det sånn, i tidlig fase, studenter som skal ikke bare være de fremste regeltolkerne, men også være gode på språk. Tidlig og sånn innsats. Kan man tenke på andre fagområder også. Nettopp. Det så viktig å få den dimensjonen helt inn i begynnelsen når man begynner å jobbe med en problemstilling. At det skal faktisk løses kommunikasjonsmessig og være klart og tydelig forstått. Og det det vi ser i, sånn som i NAV.no i dag, nå i koronatid, så måtte vi jo endre hele inngangen, fordi vi forventet strengt tatt at folk forsto den type tjeneste som var omtalt som en eller annen ytelse var for noen ting, men det fungerer ikke godt nok. Ikke sant? Du må skrelle det litt av, og så må du ta utgangspunkt i de situasjonene som den enkelte i, og så finner de veien mye lettere. Schaffer, vil du avslutte? Bare si at jeg synes at dette en viktig diskusjon å ta. Noe av dette er komplekst, men vi må liksom huske på at det som skal gjøre hverdagen enklere for innbyggere og små bedrifter, det kan være komplekst for myndighetene, men da det vår jobb å gjøre det nettopp, så vi kan forenkle hverdagen, og ikke sånn at folk må liksom ha mastergrad i offentlig organisasjonskart for å skjønne hva som skal gjøres. Jeg føler at vi godt i gang, men med kunstig intelligens og med strategier for å organisere tjenester rundt livshendelser og så videre, så skal vi få til mye mer. Du, jeg klarer ikke å dy meg. Det har kommet inn et veldig, jeg synes det betimelig spørsmål. Det ikke absurd å snakke om klarspråk under en regjering som snakker om oppmykning av arbeidsmiljøloven, nærpolitireformen, fritt behandlingsvalg? Nei, det synes jeg ikke, men jeg tror definitivt at vi kan bli bedre også til å bruke klarspråk. Og ikke finne på så mange rare... Hvis begrepene gode, det vel sånn kåringer av årets nyår i regi av Språkrådet, så det ingen dum ting å modernisere i tråd med at det vi skal beskrive også forandrer seg ute i virkeligheten. Alright. Takk, tusen takk. Da tar vi en pause på, det blir 10 minutter da. 10 på start vi.
Forslaget til språklov gir vern og status til alle språkene i Norge, og dette er særlig viktig for de minste språkene som staten har ansvar for. I denne debatten har vi valgt å kalle dem mindretalsspråkene. Og da snakker vi om nynorsk, som det minst brukte av de to skriftspråkene, de samiske språkene, nordsamisk, sørsamisk og lulesamisk, norsk tegnspråk, og minoritetsspråkene kvensk, romani og romanes. Flere av disse språkene er lite synlige og i den norske offentligheten, men de som bruker dem har rettigheter. Så hvordan er egentlig stoda? Og hvordan jobber myndighetene for at alle språkbrukerne skal få rettighetene sine oppfylt? Vi har tatt en prat med sametingspresident Aili Keskitalo Sær. Ja, jeg vokste jo opp i Gårdageidno, Kautokeino i Alta. Og jeg hadde to samiskspråklige foreldre som valgte å snakke norsk til meg. Og det gjorde de blant annet fordi de var lærere. Og de så jo hvor dårlig tilbudet var til samiske barn i grunnskolen på slutten av 60-tallet. Så de tenkte at det var en smart ting å at jeg lærte meg norsk først. For det hadde de lært på lærerskolen, at halvspråklighet var noe som kunne oppstå hvis unger ikke lærte et språk skikkelig godt før de lærte det neste språket. Og de her språklæringsteoriene er jo noe helt annet enn det vi vet i dag. Vi vet jo i dag at unger har en utrolig evne til å lære flere språk parallelt. Og at man lærer språk lettest når man er ganske liten. Men det visste man ikke da på slutten av 60-tallet, så derfor vokste jeg opp delvis i et samiskspråklig samfunn med norsk. Og først da jeg var sånn 10-11 år gammel, på slutten av 70-tallet, da den yngste søstra mi ble født, da hadde teoriene endret seg, og kanskje Sápmi og Norge hadde endret seg også. Fordi at da valgte foreldrene mine å snakke samisk til den yngste søstra mi. Og så lærte jeg samisk da, parallelt med henne, kan du si, opp gjennom oppveksten. Så på et eller annet tidspunkt så passerte hun meg og ble flinkere enn meg. Men sånn er det jo. Unger lærer jo fort. Så hadde jeg den opplevelsen. Jeg satt på barselavdelingen på Hammerfest sykehus. Og det her var vel 94 da, og det var en mørk vinternatt, dårlig vær, og jeg hadde den her bitte lille ungen i armene og prøvde å gjøre meg kjent med den her med morsrollen, og tenkte hva vil jeg for det her barnet, og noe av det jeg ville aller sterkest, det var at hun skulle være samisk språklig. Og da tenkte jeg at ja, da er det jeg som må gjøre noe med det. Og så begynte jeg å snakke samisk til hun der på barselavdelingen. Men jeg var jo ikke vant til å snakke samisk. Og jeg synes det hørtes rart ut. Og jeg følte også at jeg ikke var på hjemmebane på en måte, fordi jeg var på Hammerfest, det var kystfinnmark, og det har ikke bestandig vært et sted der det samiske har vært så velkomment. Sånn at jeg måtte viske. Så de første dagene så visket jeg på samisk, før jeg på en måte torte å snakke høyt til ungen, og snakke høyt også så andre hørte det. Det var en stor terskel. Jeg husker en gang jeg ble fersket i at jeg snakket samisk. Jeg lå på stuegulvet hjemme med ungen og sang til henne fra en sånn barnesangbok på samisk. Og plutselig så kommer bestevenninna mi inn gjennom døra. Og hun er samiskspråklig. Men vi to snakket norsk oss imellom. Men der fersket hun meg i å synge på samisk. Og jeg syntes det var skrekkelig flaut. Det var kjempeflaut. Jeg følte meg så dum og skyldig og ja, i det hele tatt.
men ja, så masse terskler. Men i dag så snakker jeg samisk da, både med ungene mine, men også med denne bestevenninna mi. Så vi greide på en måte å skifte språk. Og det er vanskelig når du har etablert et kommunikasjonsspråk med noen, så er det kjempevanskelig å endre det. Det merker jeg at det sliter jeg fortsatt med hvis jeg er vant til å snakke norsk med noen, sånn som med mannen min da. Så vi snakker norsk oss imellom, og så snakker vi samisk til ungene våre. Jeg snakker mer samisk til ungene våre enn han gjør. Han gjør sånn at vi er jo et tospråklig hjem da. Egentlig kanskje flerspråklig hjem, fordi at han har jo... Ja, det er jo lulesamisk som er hans andre språk, for å si det sånn. Selv at det blir det er en flerspråklig hverdag for meg. Jeg mener at det bidrar til å styrke min identitet. Det bidrar til å styrke min tilhørighet til både hjemstedet mitt, til slekta mi, til kulturen min. Det bidrar til at jeg følte meg hjemme på en annen måte. Jeg følte meg inkludert på en annen måte. Og det bidrar også til at jeg på en måte ble kjent med deler av kulturen min på nytt, fordi at det er jo mange nyanser i samisk kultur som ikke lar seg forklare på norsk. Sånn at det har vært en utrolig rikdom å få til å, ja, jeg synes det har vært en veldig, veldig viktig del av mitt liv. Altså både personlig, for min personlige utvikling, men også fordi for det første denne følelsen av å være språkløs, eller enspråklig, kan du si. Det er jo, altså, jeg kjenner jo den følelsen, og det er veldig mange samer i dag som er i den situasjonen at de aldri har fått anledning til å lære samisk. Så jeg vet noe om det. Jeg vet noe om hvordan det kjennes. Og det har vært veldig viktig sånn politisk for å kunne ja, bidra politisk til en bedre situasjon for de samiske språkene. Jeg synes jo at situasjonen for minoritetsspråk i Norge er på noen måter blitt bedre. Jeg synes at i hvert fall de samiske språkene og også kvensk er mer synlig i offentligheten nå enn det var bare for noen år siden. Og det er gode skritt fremover. Men så synes jeg også samtidig... Ja, det er jo et faktum at samfunnet på mange måter er blitt mer polarisert. Og at språktoleransen ikke nødvendigvis er økende. Hvis man tenker på andre minoritetsspråk, for eksempel innvandrerspråk i Norge i dag, så synes jeg at i samfunnsdebatten så legges det lite vekt på hvor viktig det er at barn får opplæring i sitt morsmål. Ja, at ikke morsmålet deres skal utslettes, fordi at det er jo en viktig del av identiteten, og også en god plattform for å lære flere språk. Og der synes jeg ikke at det går liksom i riktig retning, for jeg synes det tilsynelatende virker som om den toleransen er blitt mindre. Nå skal, det skal være norsk. Alt skal være norsk. Det som er mest utfordrende med det samiske språkarbeidet er jo det at det er jo de store samfunnsendringene. Det at vi mister både språkbærere og språkarenaer fortere enn vi greier å produsere nye. Vi har... Ikke sant? Etterkrigsgenerasjonen nå er jo i ferd med å gå bort.
Og blant dem det veldig mange viktige språkbærere, sånn at... Og ennå det jo mange sånn som meg, som foreldre i dag, som ikke fikk lære språk, og som vi bare i varierende grad har mulighet til å gi det til barna våre. Og det fortsatt også sånn at selv om samiske barn har lovfestet rett til opplæring i samisk i grunnskolen, så det veldig mange samiske barn som ikke får det, av ulike grunner. Det kan være at foreldrene ikke vet det, eller krever det, eller at skolen ikke vet at ungene har rett til det, eller at det vanskelig å skaffe lærere eller læremidler. Så det mye praktiske hindringer i veien for at ungene får oppfylt denne retten som de faktisk har i opplæringsloven. Så det en helt åpenbar utfordring. Men altså, det jo også noe med den nye verden. Det jo det her at nye verden jo en digital verden. Og alt knyttet til digital kommunikasjon og populærkultur i cyberspace, eller hva du kaller det. Det jo et faktum at de små språkene er underrepresentert på de språkarenaene. Og det er et faktum at vi har færre digitale verktøy tilgjengelig på småspråk. Og i den konteksten er jo norsk også et lite språk på sett og vis. Det er jo, engelsk er jo globalt dominerende, sånn sett. Men ikke sant? Hvis urfolksspråk skal kunne være med i den digitale utviklingen, så må noe skje, altså. Fordi at vi henger etter. Og selv om vi på kanskje i en sånn samisk kontekst er bedre stilt enn mange andre småspråk, så er det jo ikke sant, det er jo ikke sånn at Siri snakker jo ikke nødvendigvis samisk, eller Alexa for den saks skyld. Og hvis det blir sånn at flere og flere tjenester skal tilbys digitalt, hva da med offentlige tjenester på samisk? Vil ungene våre bare snakke engelsk fremover fordi at ikke smarttelefonene forstår samisk? Altså, det må gjøres noen store investeringer på når det gjelder digitalisering for å sørge for at vi blir med inn i denne nye verden. Så det digitale tilbudet er en åpenbar utfordring, men også medietilbudet. Unger ser jo på YouTube hele ettermiddagen, og hva som finnes på samisk på YouTube, det er ganske begrenset. Vi har en jobb å gjøre også når det gjelder medietilbudet til barn og unge. Ja, det var altså Aili Keskitalo. Jon Christian Fløysvik Nordrim, jurist og førsteamanuensis ved Universitetet i Oslo, der du blant annet har ansvaret for å innføre klart juridisk språk som en del av undervisningen, forskningen og formidlingen ved juridisk fakultet. Og for ordens skyld så kan jeg også legge til at du har vært leder for utvalget som reviderte opplæringsloven, men det er altså ikke den hatten du har på deg i dag. Hvilke rettigheter har mindretalsspråklige brukere i Norge i dag? Altså, det er flere rettigheter for å sikre mindretalsspråkbrukere demokratisk deltakelse, at de kan ivareta sine rettigheter, at de kan få god opplæring. Og i tillegg så har vi rettigheter fordi språk er viktig for å bevare og styrke identitet og kultur. Og flere av disse rettighetene er nettopp fordi at de er så viktige i følge av internasjonal rett. Så det er rettigheter til samiske språk i ILO-konvensjonen og FNs erklæring om urfolksrettigheter, den europeiske minoritetsspråkpakten, verner mindretalsspråk som kvensk, romani og romanes, og konvensjonen om personer med nedsatt funksjonsevnes rettigheter gir blant annet tegnspråkbrukere rettigheter. Så nevnte jo Keskitalo, hun nevnte jo barns behov for å få morsmålsopplæring, og barnekonvensjonen gir rettigheter til barns språkopplæring, FN-konvensjonen om sivile og politiske rettigheter, de rettigheter for språkbrukere, og så videre. Disse konvensjonene er gjennomført i norsk lov på ulik måte.
avhengig av formålet med rettigheten og hvem som har rettigheten. Så mållovas formål å sikre at nynorsk og bokmål likeverdige språk, og at nynorsk brukes på lik linje med bokmål. Ved blant annet å kreve at offentlig forvaltning bruker begge målformer. Grunnlovens 108 stiller særlig krav om å sikre og utvikle samiske språk, og den plikten den utdypet gjennom sameloven, som blant annet gir rett til opplæring i samisk, at man kan bruke samiske rettsvesen og helsevesen, som vi tidligere i dag har sett veldig viktig. Og så har vi da opplæringsloven, som inneholder bestemmelser om opplæring på nynorsk og bokmål, og på samisk, kvensk og tegnspråk. Og tegnspråkbrukere har også rettigheter etter andre lover, som folketrygdloven. Og når vi nå forhåpentligvis får en språklov, så skal jo disse rettighetene ytterligere forsterkes. Hva blir nytt med en språklov med tanke på alle disse, dette villnisse da, og konvensjoner og forskjellige lover? Det på et vis et villnis, så du kan si at med språklover så blir språkansvaret tydeligere og mer helhetlig. Fordi lover slår blant annet fast at norsk det nasjonale hovedspråket i Norge, det nytt. Det også presisert at nynorsk, som det minst brukte av de to norske språkene, skal fremheves særlig. Og det vises for eksempel ved at fylkeskommunen også får en plikt til å kommunisere på begge målformer. Og så kan det også nevnes at det foreslås en generell bestemmelse om at det offentlige skal kommunisere klart. Det har flere påpekt tidligere i dag. Og så kan vi nevne at loven sikrer vern og status for alle språkene som staten har et ansvar for. Og så vil jeg også peke på at det foreslås, eller det skal settes ned et eget utvalg som skal lage en NOU, en offentlig utredning om tegnspråkbrukeres rettigheter. Akkurat. Det var et godt stikkord til neste mann, Petter Nodderland, generalsekretær i Norges Døveforbund. Hvordan er situasjonen for brukere av tegnspråk i Norge? Ja, tegnspråket sine rettigheter og opplæringsapparat under angrep. De barna som døvehørselshemmede lider på grunn av tilgang til tegnspråk. Og det ikke noe som skjer nå. Dette noe som skjer nå mens vi står her og snakker. Og den språkloven utrolig viktig for oss, for den kan være med å sikre rettighetene vi har. Og språkloven noe som tegnspråkmiljøet har ventet lenge på. Kan du utdype på hvilken måte dere under sterk press? Ja, 95% av døve fødes i hørende familier, som da foreldre og barn som må lære seg språket parallelt. Jeg kan ta meg selv som et eksempel. Jeg ble døv når jeg var 1,5 år gammel, og plutselig måtte da mine foreldre lære seg tegnspråk parallelt med meg. Og barnehagen og skolen var en viktig språklig arena for meg, for å tilegne meg tegnspråk. Og jeg var velsignet med gode rettigheter og godt opplæringsapparat, som var for 25-30 år siden, mens i dag disse svekket. Innebærer det at de samme barna eller dagens barn ikke får tilgang til tegnspråk? Det verre nå enn det var for 25-30 år siden. Fordi 25-30 år siden så ble det mer og mer vanlig at man brukte CE, som et avansert hørselsteknisk hjelpemiddel, som gir noe hørsel tilbake. Den gangen, og egentlig frem til nå, så det mange som har trodd at det gjør barna hørende igjen, og da blir plassert på nærskolene nær hjemme, og ikke får tilgang til tegnspråk. Og det kan sammenlignes med fornorskningsprosessen. Og forskning viser også det at det viktig at barna får tilgang til tegnspråk, og det får de ikke nå. Og dette noe som skjer kontinuerlig, og vi i Norges Døveforbund ikke mot at barna skal gå på nærskole, men vi sier egentlig ja takk til begge deler, både CE og talespråk og tegnspråk. Og det du innom nå har jeg, tror jeg, fanget opp som en ganske het politisk potet, rett og slett. Altså dette kravet om at døveskolen skal bestå. Ja, fordi det viktige språkarenaer. Fordi døveskolene, så lærte du tegnspråk fra en generasjon til den neste. Fordi tegnspråk overføres ikke nødvendigvis via foreldre til barn. Det skolene som hadde den rollen, men nå de borte.
Så vi har egentlig mistet viktige språkarenaer hvor overføring skjer fra generasjon til generasjon. Og det står i stortingsmelding 35 mål og mening som kom i 2008 at ting skulle bli bedre, men det har det ikke. Tvert om, det har blitt verre. På grunn av døvskolene har blitt lagt ned. Og da har vi mistet viktige språkelige arenaer for oss. Takk. Øystein Bangsnes, professor i nordisk språkvitenskap ved Universitetet i Tromsø, professor 2 ved Høgskolen på Vestlandet. Nordrum si her at det forskjell på harett og forrett. Hvordan fungerer lovverket i praksis her for brukerne av mindretalsspråk oppfylt rettighetene sine? Nei, de jo ikke alltid da. Vi fikk jo et vitnesbyrd om det fra Aile Kesketal i innlegget henne. Det er klart det er mange nivå og mange eininger i forvaltningen, og derfor også veldig mange enkeltpersoner som skal kjenne til rettigheten og ikke misforstå bakgrunnen for dem. Og, altså, vi kan jo se på språk som en kollektiv storlek, sant? Men bak den storleken så er det mange enkeltindivid. Og, i det fremlegget til språklov så er det en formålsparagraf om å styrke norsk språk og nasjonale minoritetsspråk, og det blir først og fremst hevdet gjennom å fremje bruken av dem. Men for de mindre brukte språket så vil jeg si at opplæringsloven er en vel så viktig lov. Det er en veldig viktig språklov. Da. Og grunnen til det at den sier noe om individets tilgang til kompetanse i språk. Altså rettet til og forutsetninger for å få opplæring i og på andre språk enn majoritetsspråket. Så for at språk skal kunne brukes, så må det finnes brukere, og vi må få nye brukere hele tiden. Hmm. Hva vet vi da om brukerne av mindretalsspråkene i Norge i dag? Ja, så når det gjelder romanes og romani, så vet vi forholdsvis lite om hvor mange de er, og så videre. Og for kvent så vet vi litt, men ikke så veldig mye. For samer så vet vi litt mer, og kanskje vet vi også en del om norsk tegnspråk. For nynorsk så vet vi en god del. Og en ting når det gjelder nynorsk, og i et sånn utdanningsperspektiv, da, så er det at svært mange elever som har nynorsk med opplæring som må bytte til bokmål i løpet av opplæringen, i løpet av utdanningsløpet. Og dette er noe vi kaller for den nynorske lekkasjen. Og kanskje er det så lite som en fjerdedel av de som startet som nynorske elever som forblir brukere av det inn i voksenlivet. Og vi vet etter hvert en god del av mekanismene rundt dette der, og hva som ligger til grunn for den nynorske lektasjen. Og der forslaget til språklov har som føremålsparagraf at lov skal fremje det og likestille med nynorske bokmål, så inneholder ikke det fremlegget til ny opplæringslov, som vi har hørt blitt nevnt her, sterke nok verkemiddel til at likestilling skal oppnås i praksis. Da. Og det er viktig å snakke om. Siktet du til opplæringsloven eller språkloven nå? Opplæringsloven. Opplæringsloven, ja. Så forslaget til ny språklov, vil det kunne bøte på problemet? Det vil jo ikke det i seg selv. Det er viktig å ha en ny språklov som da konstaterer at det er et ansvar for det ulike språket, men du får ikke nye brukere av nynorsk og samisk og kvensk og så videre av den loven. Og det kommer i større grad av utdanningsloven, hvordan den er bygd opp. Da. Mm. Og denne lekkasjen som du nevner der, den gjør seg også gjeldende overfor samisk? Ja, vi har også en samisk lekkasje i det norske utdanningssystemet. Så i løpet av de 10 år i grunnskolen, da, så er det slik at 44% av alle samiske elever slutter med samisk opplæring. Blant de som har det som første språk, så er det en tredjedel av de som slutter med det i løpet av opplæringsløpet. Og størst er den lekkasjen frem til 5. trinn. Og igjen da, altså, og akkurat det er jo, når du tenker på at det samiske samfunnet, der er det kanskje 10-15% av de som har en samisk identitet, som har kompetanse i språket, så er ikke akkurat de tallene noe sånn stor oppmuntring til språkstrevet. Da. Og igjen da, så er det sånn at der språklovet konstaterer et ansvar, så er det da i utdanningslovet at vi må ha offensive verkemiddel for at vi skal kunne sørge for at vi ikke har den lekkasjen.
Bare to ord. Vet vi nok om årsaken til dette frafallet? Nei, og da tenker jeg at det viktig å finne ut mer om. Og vi har jo kunnskapsministeren sier her, og den ballen synes, håper jeg at hun vil like til å ta da. Da skal vi få ordet nå. Kunnskapsminister Guri Melby, og integreringsminister Guri Melby. Loven kan ikke komme snart, tror jeg, omkvedet I dette rommet, I hvert fall snart nok omkvedet nok I dette rommet, vil jeg tippe. Og jeg vet også at du enig med Vangsnes I at situasjonen for mindretalsspråkbrukere for dårlig I Norge I dag. Hva er din forklaring på det? Altså, jeg tror kanskje forskerne bedre til å svare på årsaker til frafall, men jeg kan jo prøve meg på noen teorier utifra det vi vet. Vi vet jo, som du også sa, da, mer kanskje om samisk også. En ting vi vet, vi fikk jo en riksrevisjonsrapport I fjor, blant annet, som hadde en del funn som sa noe om tilstanden for opplæringen I og på samisk. Og den peker jo på en ting som jeg tror ganske viktig, nemlig det med kompetanse hos dem som underviser. For jeg tror jo at kvaliteten på opplæringen kanskje har noen ting å si for elevenes motivasjon og ønske om å fortsette med det. Og vi vet at vi har en utfordring I dag med å greie å rekruttere nok lærere til å ta samisk lærerutdanning. Vi har jo forsøkt å gjøre noen grep for det, blant annet så kan du få nedskrevet studielån hvis du gjør det. Og vi har også gitt penger til en del av de institusjonene som tilbyr lærerutdanning rettet mot samisk, blant annet Samisk Høyskole og også Nord Universitet har fått støtte til å til å utvikle noe her, så vi gjør noen tiltak nå som jeg håper kan bedre situasjonen på sikt. Men så det en annen ting, at vi ser at de som bor I samiske distrikt, de får et betraktelig mye bedre tilbud enn de som da kanskje en eller noen veldig få elever som har samisk som språk, som da kanskje det ikke finnes noen lærere I det hele tatt på den skolen som har kompetanse. Da blir de gjerne overlatt til fjernundervisning av veldig varierende kvalitet. Jeg håper jo kanskje at noe av det vi har lært denne våren med hvordan fjernundervisning faktisk kan gjøres, kan bidra til at elevene som da ikke får tilbudet like godt på skolen sin, kan få et veldig mye bedre tilbud på sikt. For det jo vanskelig å se for at vi skal ha lærere med høy kompetanse I samisk på hver eneste skole I hele Norge. Så det jo bedre kvaliteten på fjernundervisningstilbudet, bedre utvikling av læremidler og fortsette arbeid med å sikre rekruttering av gode nok lærerkrefter, tror jeg noe av det viktigste vi gjør. Og så har jeg også lyst til å trekke frem, det her ligger jo ikke innenfor min sektor da, men sametingspresidenten trakk jo frem det her med språkarena. Altså det å ha arena der språket brukes aktivt og der det utvikles aktivt. Nå skal vi jo bygge en ny videregående skole I Kautokeino med et samisk teater I tillegg. Det tenker jeg også et veldig viktig bidrag for samisk språk, både for å skape den språkarena og for å bygge et kompetansemiljø som kanskje også kommer de elevene til gode. For hvis ikke vi har elever som fullfører videregående med samisk som språk, så har vi heller ingen til å begynne på disse lærerutdanningene. Så vi nødt til å få med oss liksom hele skjeden. Vangsnes, hadde du en replikk til det? Ja, så når jeg sa at vi trenger å vite mer om hva som ligger bak den samiske lekkasjen, så det ikke sånn at jeg ikke har noen tanker om det. Og det klart at det mange ting, det veldig sammensett. Og en ting at vi må sørge for at, at selvsagt at vi får flere lærere, det må vi ha, men vi må også tro og tenke litt annerledes om, for mange strukturelle utfordringer. For eksempel så det sånn at en kommune kan jo legge opp til å ha samisk undervisning på en bestemt skole, for eksempel I Tromsø da, men så det sånn at da det jo de som ikke bor I kretsen til den skolen, de får jo ikke automatisk fri transport, for eksempel. Og det sånne strukturelle ting som ligger der. Samtidig som jeg også tror, en må også se på pedagogikken, og det som trengs I det samiske, og dette en sånn kjepphest, det at vi må få på plass en språkbadsmodell som faktisk kan ta samiske barn som I utgangspunktet ikke har en sterk kompetanse, og gjøre dem til sterke språkbrukere gjennom skolen. Språkbasemodell språkbasemodell, gitt å tale, skjønner du? Ja. Det at en elev kan begynne på skolen uten å kunne et språk I utgangspunktet. Sant? Så en samisk elev eller en elev kan begynne I et samisk opplæringsløp og bli samiskspråklig på den måten. Og dette finnes det I mange andre land for nasjonal minoritetsspråk. Da. Og opplæringsloven legger ikke til rette for det, sånn som den igjen. Nådeland? Ja, jeg skulle jo si litt til, tenkte jeg å nevne til dere to da, I forhold til dette med samisk språk.
så gäller ju detta också norsk tegnspråk. Noen områder som ikke helt som det skal være rundt om i Norge. Derfor for oss og deltidstilbudet veldig viktig. Men dessverre så har de siste månedene fått vite at flere av disse deltidstilbudene har blitt bygd ned. Og folk på Norges Døveforbund arbeider aktivt for å redde disse deltidstilbudene. Og det ting som vi ser skjer nå, at det blir kutt i deltidstilbudet til barn. Også har jeg lyst til å nevne dette med at mange døve og hørselshemmede barn sliter også i forhold til dette med kommunegrenser. Jeg kan nevne et eksempel av en 2 år gammel gutt som heter Helmer, som bor på Skedsmokorset og som selv døv. Han skulle begynne i barnehagen og har da rett på tegnspråk i barnehagen i forhold til barnehageloven. Men han fikk vedtak om en time 2 ganger i uka. Ikke noe mer enn det, og foreldrene var kjempefortvilet. De ville ha tegnspråk fra morgenen fra 9 til 4-5 på ettermiddagen i barnehagen, og det var med enighet, men i stedet så fikk han kun en time 2 ganger i uka. En kjempebegrensning. Og det som rart med akkurat det der, at 25 kilometer sør så har det en barnehage som heter Voldsløkka barnehage, som en tospråklig barnehage hvor det både norsk og tegnspråk. Og den barnehagen har et rikt tegnspråklig miljø. Og Helmer hadde passet perfekt å gå inn i den barnehagen. Men det blir nekta på grunn av at det grensen i forhold til kommunene som hindrer den begrensningen der. Får, så at ikke han får plass der. Ja. Får Helmer da oppfylt sine rettigheter som mindretalsspråk bruker? Vi mener nei. En time 2 ganger i uka, hva det for noe? Vil man ha akseptert det når det kommer til norsk? Men for byråkratene i kommunene så føler de at de oppfyller rettighetene, fordi barnehageparagrafen 19 også sier at barna skal få tegnspråk, og de føler at en time 2 ganger i uka godt nok. Statsråd? Det alltid vanskelig å kommentere enkeltsaker, men det høres jo ut som et tilbud som veldig begrenset, og som gjør at et lite barn ikke får utviklet språket sånn som det behov for. Og jeg tror, altså det ingen tvil om at for veldig mange barn som da skal utvikle tegnspråk, så det å gå på et spesialtilpasset tilbud et veldig mye bedre alternativ enn å få det i den nærmeste barnehage eller den nærmeste skolen. Og jeg tror nok at også en av grunnene til at tilbudet med spesialskole har blitt nedbygd. Det handler ikke bare om cochlea-implantat, det handler også om at vi har styrket nærskoleprinsippet i Norge, og at vi har fått stadig færre spesialskoler innenfor alle områder, egentlig. Det jo på mange måter en positiv utvikling, men det ingen tvil om at for noen elever så det helt avgjørende. Og også på tegnspråk så har vi for få mennesker med god nok kompetanse. Jeg vet at også skoler som ønsker å gi et godt tilbud til elever med tegnspråk ikke får det til, for de greier ikke å rekruttere folk som har ferdighetene og kunnskapen til det. Da tror jeg nok at vi trenger spesialtilpasset tilbud der man kan samle kompetanse og utvikle kompetanse. Også at de kan være på en måte språkbærere da, som ble trukket frem her i stad. Men det er ganske vanskelig dette her, fordi at det veldig mange foreldre og barn som også ønsker å bruke nærskolen. Og da ser vi at vi sliter med å greie å gi et godt nok tilbud, rett og slett. Men du det kan ikke herske noe tvil om at du enig i at det en uholdbar situasjon hvis en toåring ikke får oppfylt, eller hvis det er selvfølgelig mange flere, at de ikke får oppfylt rettighetene sine, rett og slett. Som sagt, det alltid vanskelig å kommentere enkeltsaker, det skal jeg ikke gjøre, men det høres veldig lite ut med 2 timer for en toåring for å lære seg et språk. Det ikke noe tvil om. Det så vanskelig, Nodeland, som Melbu skal ha til? Ja, det vanskelig å lære seg et nytt språk. Jeg har lyst til å kommentere litt om dette her. OsloMet har søkt om tegnspråkløftet, midler til det. Det en helhetlig løft på hele tegnspråkfeltet. Å kunne utdanne flere tegnspråklærere og få en profesjon i tegnspråk. Så da kan Helmer få et godt tilbud hvis dette hadde blitt gjennomført. Så at døve og hørselshemmede barn kunne fått et bedre tilbud på tegnspråk. Så tegnspråkløftet har blitt søkt om, og Kunnskapsdepartementet har 3 år på rad gitt avslag til det.
Så nå det fjerde gangen det blir søkt om dette her. Så jeg oppfordrer deg, Guri Melby, til å gi tilsang for tegnspråkløftet. Vi har utvidet tilbudet på Oslo Met, og det tror jeg vi trenger å gjøre videre også. Men vi har fått bevilgninger til en økt satsing på tegnspråk ved Oslo Met, og det mener jeg vi også må fortsette å gjøre. Det var jo ikke det helt han sa da. Han sa at du har avvist søknaden tre år på rad. Jeg kjenner ikke den spesifikke søknaden. Det her ligger under Henrik Asheim sitt område, så jeg skal være litt forsiktig med å kommentere det. Det han som har ansvar for høyere utdanning. Men det jeg vet at vi har, det en satsing på tegnspråkutdanning ved Oslo Met, og at den har økt. Det kan godt hende at den økningen burde vært enda større, og at det burde være en enda bredere satsing, men det i hvert fall det vi har gjort nå da. Ok, så det vi egentlig har med å gjøre her en situasjon der mindretalsspråkbrukerne I dette landet har diverse rettigheter som ikke blir oppfylt. Det rimelig å oppsummere på en sånn måte? Ja, altså det absolutt forbedringspotensialet, det det veldig lett å være enig I. Og så vil jeg også peke på her, som et veldig viktig poeng, at dette har jo til nå nærmest vært en debatt om opplæringsloven. Altså opplæringsloven en svært, svært viktig språklov, og jeg leder det utvalget som foreslår et ny opplæringslov. Det forslaget ble kritisert her, og da vil jeg si en ting om det forslaget som veldig viktig for den pågående debatten og veien fremover, at det utvalget hadde et svært begrenset mandat I den forstand at det hadde et stort mandat til å revidere hele loven, men kunne ikke bruke penger. Men Stortinget kan bruke penger, og departementet kan foreslå at Stortinget bruker penger. Så I vårt forslag så foreslår vi en viss styrking av samiske språkrettigheter, og vi viderefører I all hovedsak tegnspråkrettigheter. Men Stortinget kan altså gå lenger og bruke sin budsjettmyndighet til å bruke penger på det. Og da vil jeg jo si at det jo en anledning til å vurdere det, fordi vi har språkloven nå, som setter et overgripende ansvar for språk, hvor opplæringsloven viktig, hvor sameloven viktig, hvor andre lover også viktig. Og sameloven også viktig, for vi hadde en utredning I 2016 som heter Hjertespråket, som diskuterte samiske språksposisjon. Så jeg vil si at det en gyllene anledning til å se overordnet på språksituasjonen for mindretalsspråkbrukere I Norge, og da også eventuelt åpne pengesekken hvis Stortinget mener det grunn til det, og jeg mener at det for så vidt god grunn til det. Hva det man skal bruke penger på? Ja, styrke rettigheter, for det blir jo påpekt her at det jo forskjell mellom å ha rett og få rett. Lovverket bare en start. Lovverk forutsetter gjennomføring på tvers av organisatoriske skiller, i kommunal skranten økonomi, og så videre. Så man må rett og slett ha lov, budsjett, kunnskap, ikke sant? For å få gjennomført det. Og så vil jeg bare peke på et lite dilemma som man ikke skal... Fordi Guri Melby pekte på ett dilemma, nærskoleprinsippet og språkrettigheter. Jeg vil peke på ett annet dilemma, som går litt I det som ble påpekt om at elever bytter seg bort fra nynorsk. Og denne språklekkasjen, den viktig. Men da støtter vi mot et annet dilemma. Og det at elevene har en rett til å bestemme over... seg selv på mange måter, det følger grunnlovs 104 og barnekonvensjonen, at elevene kan bestemme. Så om det begynner å bli 11, 12, 13 år, så kan de velge seg bort fra nynorsk. Da lov et veldig dårlig virkemiddel å tvinge dem. Det kan faktisk være at vi ikke har lov til å tvinge dem til å opprettholde, eller at foreldrene skal bestemme, eller at det begrensninger for å si det kort. Så derfor må vi gjøre det attraktivt å holde på de språkene. Men da prater vi om andre virkemidler enn lov. Loven gir rettigheter, men for at folk skal bruke de rettighetene og velge å holde på et språk, så må de også det fremstå attraktivt. Hvilke virkemidler snakker vi om? Nei, du selv jo ansatt I NRK, og NRK-plakaten så det jo krav til at NRK for eksempel fremmer samisk og fremmer nynorsk, og det flere krav til NRK. Så det gjør det kult, for å bruke et skikkelig boomeruttrykk, viktig. Ikke sant? Det bør være gøy å bruke disse språkene. Det bør være attraktivt. Man må se språkbrukere som man kan identifisere seg med fra ung alder. Og da NRK for eksempel, og TV2 I avtalen mellom Kulturdepartementet og TV2, så det også konsesjonsvilkår. Det burde vært mye sterkere konsesjonsvilkår, mener jeg, på nynorsk rettigheter på samisk og for TV2. Nett. Almen kringkasting. Bangsnes. Ja, nei, altså, det jo klart, det kan ikke løse alt med lovet. Og jeg tror positiv diskriminering jo kanskje nøkkelbegrep her når det gjelder mindretalsspråk, at det må faktisk ha noe ekstra gulrota. Men akkurat, jeg har lyst til å peke på en ting når det gjelder opplæringssystemet vårt. Da. Det jo slik at vi har et veldig sentralstyrt opplæringsregime I Norge med et kunnskapsdepartement og et utdanningsdirektorat som lager nasjonale læreplaner som skal følges overalt. Men så det jo kommunene som skal iverksette, de som har ansvar for skolene lokalt, og det kommunebudsjettet som skal finansiere ulike ting. Og det som ikke står I lov I, det det første som ryker hvis det trang økonomi I kommunen. Ja.
det noen som vil prøve seg på, eller nei, vent, det blir påpekt her at du, Melby, understreker viktigheten av arenaer for samisk språk og skapet språkmiljø og kompetansemiljø. Det burde vel I høyeste grad også gjelde tegnspråk? Ja, absolutt. Det akkurat den samme utfordringen, og derfor så det jo veldig fint at den språkdagen faktisk har fokus på alle disse språkene I en sammenheng, for det klart det veldig mange av de samme utfordringene, og da det også veldig mange av de samme løsningene. Og jeg tror når det gjelder akkurat det med å skape arena, så har vi nå kommet mye lenger på samisk og også på nynorsk enn det vi har kommet på tegnspråk, så der har vi en jobb å gjøre. Og så har jeg lyst til å løfte opp en ting, for jeg tror altså det et behov der vi kunne, et område der vi kunne ha virkelig dratt nytte av et bedre nordisk samarbeid, så det på det her området. For det klart at mange av disse språkene vi snakker om, nå har vi snakket mye om samisk, vi har nesten ikke snakket om kvensk, som I norsk sammenheng et bittelite språk, där de egentlig I Sverige har gjort flere grep som har styrket kvensk. Og så har vi kanskje vi I Norge vært flinkere til å styrke samisk og både arena og rettigheter der. Og hvis vi hadde greid å samarbeide litt mer de nordiske landene, så tror jeg at vi kunne komme mye lenger, både på kompetanse, det å skape rekruttering, og også det å, jeg vet ikke om kult da ordet, men I hvert fall bidra til å gjøre at, jeg tror det må oppleves som relevant da. Altså hvis du skal bruke tid som 13-14-åring på å lære deg samisk godt, så må du oppleve at det her noe du har bruk for. Og jo flere andre brukere, for eksempel, du kan møte det her språket overfor, jo mer relevant det, jo flere arenaer der det relevant å bruke det språket, så det, altså om du ser at du kan få jobbmuligheter, utdanning, altså sånn at det å vise frem at det faktisk et poeng da, å lære seg det her språket, det tror jeg ganske viktig, kanskje særlig for samisk. Og så finnes det jo også noen grep vi kan gjøre. Altså når det gjelder nynorsk så det jo for eksempel sånn I dag at hvis det mange nok nynorskbrukere så utløser det retten til en klasse på barneskolen, men den retten forsvinner på ungdomsskolen. Det jo en av de tingene vi vurderer som kanskje gjør det lettere for flere å bruke nynorsk lengre. Det lettere å være del av en klasse som har det enn at du den ene som får en slags sånn spesialtilbud. Når du 13 år så det kanskje det minst kule av alt og skal ha en sånn egen pakke som ikke de andre har. Så det klart at det finnes ting vi kan gjøre med loven, og så det ingen tvil om at økonomi alltid vil være en sånn begrensende faktor. Nodland. Ja. Jeg har lyst til å støtte det som Guri Melby sier her, at samisk ligger litt foran I forhold til tegnspråk. Det som at vi mangler språklige arenaer, som blant annet døveskolene ga tidligere. Norsk har mange språklige arenaer, men det som viktig jo, det viktig å ha disse arenaene. Man må bygge dem opp systemisk, mens nå det sånn at systemisk så blir det bygd ned. Og det noe som at et tegnspråk på en måte blir bygget opp da, som det jo et selvstendig språk og dette må bygges opp nettopp det helt konkret hvordan vil nynorsk bli styrket I den nye språkloven? Altså det, I all hovedsak så det en videreføring av nei ny språkloven innskyld meg nå var jeg helt på opplæringsloven. Ja, det var for det. Ja. Jeg hopper til nynorsk, jeg hopper til språkloven. I språkloven så det altså det som Øystein var inne på at det en positiv altså blir fremhevet at nynorsk har en særlig at det særlig behov for å styrke nynorsk som et det minst brukte norske språket. Og så det også noen konkrete, blant annet det at fylkeskommunen også må ha plikt til å kommunisere på nynorsk med brukere. Ja, det var det ene. Ja. Det for så vidt det ene eksempelet jeg har bitt meg merke I. Det flere? Finnes det flere? Ja, man skal ikke undervurdere den symboliske betydningen man fremmer ved at nynorsk har et særlig ansvar for å fremme ved nynorsk. Det ble også I tidligere debatt her diskutert om symboliske virkninger og lover, men jeg mener at det veldig viktig å huske på at hvis man setter altså, lovens funksjon som det å sette en debatt, sette en dagsorden, også veldig viktig. Har du tro på det? Ja. Men, skal vi se. Jeg tror nok at nynorsk det beste eksempelet på at en god del av de lovene og reglene vi har hatt har bidratt til at altså, det språket har holdt stand. Da. Altså, vi har altså, over mange år så har selvsagt antallet nynorskbrukere gått ned, men vi har likevel holdt det på noe et relativt høyt nivå til å være et minoritetsspråk I et samfunn der selvsagt da bokmål totalt dominerende og der vi får mer og mer påvirkning fra engelsk. Men disse kravene vi har om at
For eksempel departementene skal passe på å bruke begge målformene. Vi hadde akkurat en runde i mitt departement. Altså, vi så at i denne koronatiden, der det var kjempehektisk, så vi at plutselig så ble alle pressemeldingene skrevet på bokmål, for at man hadde liksom ikke tid til å ta denne ekstra runden. Så nå har vi skjerpet oss, og nå vi oppe i 30% på nynorsk. Og klart at det har noen ting å si. Det har noen ting å si for hva som når ut i media, og det har også noen ting å si for bevisstgjøringen. Så jeg tror vi skal ikke undervurdere det loven de lovverket vi allerede har, og hva det faktisk har gjort for minoritetsspråk i Norge. Og jeg tror språkloven vil være et viktig skritt, både for tegnspråk og for samisk og for nynorsk. Og så må vi jobbe med opplæringsloven for å se hvordan den kan bli så god som mulig også. Men jeg mener vi har kommet ganske langt i Norge på å sikre disse minoritetsspråkene, men vi har selvsagt en jobb å gjøre. Bare svar kort på dette, Melby, og så skal du få avslutte, Nådeland. Det blir påpekt her at hvis barn skal ha rett til å velge bort samisk, eller den store forskjellen på samisk og tegnspråk er jo at det er et valg om man vil lære seg samisk. Tegnspråk, det er det eneste språket de har, så det er jo en vesensforskjell. Ja, det er et godt poeng, det. Det er ikke noe tvil om det. Ja. Nådeland for å avslutte. Ja, jeg er glad for at du sier dette. Det var en veldig fin avslutning på dette her. Jeg vil også si det at Norges Døveforbund er veldig bekymret for at språkloven ikke skal bli fulgt opp. Vi ser ofte det at de politiske beslutningene som blir tatt ikke alltid blir fulgt opp av byråkratene. Ofte så er det fine ord som blir sagt i politiske arenaer, sånn som med Stortingsmelding 35, så stod det veldig mange fine ord der. Og på en måte i stedet så ser vi da at ting blir bygd ned, og vi er redde for at dette kan skje igjen. Ja, nå jo, jeg synes vi har fått en, det var en fin runde. Takk skal du ha. Tusen takk. Ja, alvorlige temaer, Fredrik, men dette ble jo en festdag. Har du noen høydepunkter? Jeg tror vel jeg har blitt meg spesielt merke at det er jo forskjell på hardhet og forrett, og at alt er selvfølgelig ikke løst ved en lov. Så det må vi jo være ærlig og innrømme. Absolutt helt enig med deg i det, men samtidig så er det fint å kunne vise frem hva folk får til. For vi ser jo at mange av de som har vært innom her i dag, de og faktisk å nå målene sine takk være godt arbeid med språk. Og de kan jo være viktige forbilder for andre. Ja, lærte masse om digitalisering og språk i dag i hvert fall, og ikke minst altså, mange spennende prosjekter på gang. Og så har vi sett at det er mye god helse og store samfunnsgevinst også i et klart og brukerrettet språk. Og mange, som for eksempel Espen Nakstad, er allerede utrolig flinke til å gjøre det lett. Og gjør rett. Enten det dreier seg om å greie å betale rett skatt, eller det dreier seg om å komme riktig forberedt til en spesialistundersøkelse i helsevesenet, eller det dreier seg om å rette seg etter myndighetene sine koronatiltak. Ja, ikke sant? Og så er jo, ja, språk kan være morsomt og gøy og interessant, men ikke minst så handler det jo rett og slett om noe så basalt som å kunne uttrykke seg, kunne formidle og kunne kommunisere for mindretalsspråkbrukerne. Veldig kloke ord fra deg, Fredrik. Tusen takk. Jeg vet. Takk for at du har fulgt oss gjennom denne dagen. Takk for at du har utfordret debattantene og stilt gode spørsmål og dermed lagt gode debatter for oss. Det setter vi umåtelig pris på. Så igjen, takk for at du kunne dele denne dagen med oss. Takk for at du fikk komme. Da er vi i ferd med å runde av. Jeg håper denne språkdagen har bidratt til å løfte språk høyt opp på dagsordenen hos alle de som har fulgt oss. En generell lærdom som jeg håper vi alle kan ta med oss er at godt og systematisk språkarbeid ikke kommer av seg selv. Det må rett og slett prioriteres. I forslaget til nye språklov, som vi har hørt mye om her i dag, så er det nettopp systematikken og det felles ansvaret for språkarbeid som er løftet fram. For at vi skal ha
en inkluderende språkpraksis som sikrer demokrati, åpenhet og deltakelse, så må alle sektorer bidra. Vi kommer ikke i mål med all verdens gode vilje i helsevesenet hvis lover og forskrifter og standarder som regulerer sektoren så tågete og uleselige at det nærmest umulig å avkode innholdet. Det hjelper ikke med gode intensjoner hos skoleeierne om å skaffe likeverdige digitale læringsressurser til elevene hvis de språkteknologiske grunnlagsressursene mangler, og hvis ingen har stilt relevante språklige krav til utviklerne som skal levere disse læringsressursene. Og det ikke nok at mange synes at samisk flott i joik, at tegnspråk fint å se på, eller at nynorsk vakkert i dikt. Hvis vi ikke greier å ta vare på alle språkene våre som gode og solide bruksspråk når internasjonalisering og digitalisering skyller inn over oss. Dagen i dag har vist oss de gode eksemplene. Har vist oss gevinstene som ligger der fremme og glittrer og blinker, og som vi skal strekke oss etter. Fremover så skal vi sammen sørge for at det blir lett å arbeide med språket, og vi skal sørge for at det blir skikkelig flaut å være den offentlige virksomheten som har tullet det til med språkarbeidet. Vi skal vise frem de gode eksemplene, og vi skal sørge for at ingen synes det greit å være den som bryter språkloven, og som dermed viser manglende respekt for det språklige mangfoldet, og som lar være å støtte opp om våre rettigheter og interesser som språkbrukere. Med disse ordene så gjenstår det bare å si tusen takk til alle for en flott språkdag. Takk til Fredrik Solvang, takk til alle bidragsytere og debattanter. Takk til tegnspråkstolkene våre, som har levert en fantastisk innsats. Takk til det norske teateret, som åpnet dørene sine for oss. Og ikke minst takk til prosjektleder Erlend og den suverene gjengen min av medarbeidere i Språkrådet, som har lagt denne dagen. Og takk til Kate, som har produsert arrangementet for oss. Takk for i dag, og god arbeidslyst med viktig språkarbeid.